Ok. Kjære alle sammen, velkommen til vårt seminar som vi har kalt helseløft eller helsebløff. Jeg heter Hans Christian Lillehagen og er generalsekretær i Extra Stiftelsen. Og velkommen til alle dere som har møtt opp her. Vi måtte jo flytte seminaret fordi det var så mange påmeldte. Og velkommen til de som følger oss på nett. Extra Stiftelsen er jo frivillighetens egen stiftelse. 36 organisasjoner står bak denne stiftelsen, blant annet Kreftforeningen, Sanitetskvinnene, Nasjonalforeningen for folkehelsen, Rådet for psykisk helse og veldig mange andre organisasjoner dere kjenner til. Vi deler ut og formidler penger fra overskuddet til Norsk Tipping, og i år så går 277 millioner kroner, altså ikke småpenger, til gode helseformål i regi av de frivillige organisasjonene. Og i tett samarbeid med fagmiljøene. Det, tenker vi, er relevans og kvalitet i skjønn forening. En tredjedel av midlene våre går til forskning. Og i dag så deler vi ut støtte til 108 forskningsprosjekter over hele Norge. 34 av disse er helt nye forskningsprosjekter som i dag for første gang får vite at de får støtte. Og kvaliteten kommer jo alltid først når vi vurderer søknadene. Deretter prioriterer vi samhandling mellom tjenestenivåene og prosjekter om å gi primærhelsetjenesten. Brukermedvirkning i alle stadier av et forskningsprosjekt er også noe som vi legger vekt på. Søknadene kommer inn, og veldig mange flere enn det vi har mulighet til å støtte. Det er mangel på finansiering innenfor dette området, og vi i Extra Stiftelsen mener vi gjør et viktig bidrag i å bygge kunnskap om utfordringene vi ser. Og temaet i dag er da altså samhandlingsreformen. Er det en reell satsing, eller er det en bløff? Vi setter det på spissen, men bildet er selvfølgelig mye mer nyansert. Men er det en innsparingsreform eller en omorganiseringsreform? Og vil det bety at bedre helsetjenester som er nærmere folk ute i kommunene? Er det virkelig det kommunale nivået rustet til å påta seg flere oppgaver som krever spesialisering? Og samtidig, det er for stor variasjon, ikke bare avhengig av hvor pasientene bor i landet, men også mellom ulike behandlinger og tilgang på dem. Derfor må vi jo snakke om hva er samhandling. Samhandling er et begrep som benyttes om koordinering og gjennomføring av aktiviteter i en prosess der ingen enkeltperson eller institusjon har totalansvar for prosessen. Eksempler kan være koordinering av ulike helsetjenester eller overføring mellom ulike helsetjenestenivåer. Men hva er god samhandling? Vi spurte to av innlederne, flere av innlederne om hva de mente, og Anders Grimsmo, som kommer senere, han sier god samhandling handler om rettidig, adekvat og smidig overføring av informasjon og koordinering av oppgaver til den eller de som skal følge opp pasienten, og som gjensidig involverer pasienten i de beslutningene som blir tatt. Thomas Christian Tollefsen sier for å få til god samhandling er man nødt til å sette brukerens behov i fokus. Man må vite hva man skal samhandle om før man ser på hvordan man skal samhandle. Samhandling er nytteløst hvis det ikke er til beste for brukeren. Disse to får vi høre til litt senere. Men samhandlingsreformen som nå ble lansert for snart 6 år siden, under Bjarne Håkon Hanssen, så har reformen aktualisert samhandling som løsning. Kanskje litt sent å si at det 6 år siden er aktualisert, men det er fremdeles et veldig viktig tema og kommer til å være fremover. Det er mange utfordringer innen helsetjenesten, og hans etterfølgere, Jonas Gahr Støre og Bent Høie, har fulgt etter. De mener jo omtrent akkurat det samme. Og utfordringene som reformen skulle løse, det var pasientenes behov for koordinerte tjenester, at de ikke bespares godt nok. Tjenestene preges av for liten innsats for å begrense og forebygge sykdom, og den demografiske utviklingen og endring i sykdomsbildet gir utfordringer som vil kunne true samfunnets økonomiske bæreevne. Det ble for dyrt, sånn som det var før.
Reformens målsetting jo å bedre folkehelse og bedre helse- og omsorgstjenester innen bærekraftige rammer. Det vil si at de må bli litt billigere. Strategiene å forebygge mer, behandle tidligere og samhandle bedre. Ja, veldig bra. Og rett behandling til rett tid på rett sted. Prisverdig. Gjennom en helhetlig og koordinert helse- og omsorgstjeneste som tilpasset den enkelte. Pussig nok så det ikke veldig mye kritikk mot reformen. Alle enige om at samhandling fint. Og det jo et vanlig, altså, jeg regner med at alle her også enige at samhandling en fin ting. Men blir det så lite håndgripelig at reformen har mistet pasientfokuset? Og reformen foreslår løsninger som kan kaste helse- og omsorgstjenesten ut i organisatoriske og økonomiske eksperimenter med usikre utfall. Hva skal vi snakke om i dag? Det mange spørsmål og mange utfordringer vi trenger mer svar på. Vi skal snakke om resultater av den forskningsbaserte evalueringen av som Helse- og omsorgsdepartementet initiert for årene 2012-2015. Vi skal snakke om brukermedvirkning som mål og virkemiddel i samhandling og koordinering av tjenester. Vi skal snakke om få presentasjoner av noen forskningsprosjekter som kan gi gode eksempler på hvordan samhandlingsutfordringen kan løses. Og vi skal også få presentasjon av hvordan samhandling kan ivaretas og pasienten kan settes i sentrum av framtidens helsevesen. Jeg håper at vi kommer et skritt videre i dag i samhandlingens navn, og at vi blir litt klokere enn da vi våkna opp i dag tidlig. Så da gir jeg ordet til ledende fagsjef Jan Ole Hesselberg, som skal lede oss gjennom dagen. Takk for meg, og ha en fin dag. Takk for det, og igjen velkommen til Ekstrastiftelsens forskningsseminar. I fjor tok vi betalt for billettene til seminariet, og så i år så gjorde vi ikke det, så det gratis. Og da lurte vi på hvor mange av de som har meldt seg på det som kommer på et seminar som gratis? Og det svaret har vi nå, det ca. 2/3. Og jeg har sendt ut en påminning i dag morges, og i ferd med å få inn masse autosvar på de som ikke kommer. Så jeg vet det kommer til å publisere noe på dette. Hva det som årsaken til at folk ikke kommer? En på Hawaii, en har en akutt ankelskade, en på vei inn på operasjonsbordet et sted, og så det en del med sykt barn, og så det en del som ikke har noen unnskyldninger i det hele tatt. Det var et sidespor. Mennesket et resultat av 2,4 milliarder år med evolusjon, og egentlig en suksesshistorie uten sidestykke. Vi har tatt over den kloden vi lever på. Vi dominerer verden på godt og på vondt. Men det store spørsmålet, det som et veldig interessant spørsmål, jo hvorfor vi har endt opp i denne posisjonen vi har. Hvorfor vi så dominerende som vi er? Og det det jo selvfølgelig mange som har forsøkt å svare på. Alle antar at det har noe med denne klumpen her å gjøre. Og så det store spørsmålet likevel, for det jo mange som har noe som ligner på dette. Mange dyr som har noe som ligner på dette. Så spørsmålet hva det som skiller denne fra noe som ligner veldig? Hva det denne kan som ikke denne kan? Eller hva det denne gjør godt som ikke denne gjør så godt? Det et veldig kontroversielt spørsmål det. Mange meninger om det, og noen mener at det ikke så stor forskjell egentlig. Men det er noen som mener at en av egenskapene vi har, som ikke alle andre har i så stor grad, evnen til å se inn i framtiden. Det en av teoriene. Så den andre teorien at vi har noe som heter, som på psykologiens fagspråk heter theory of mind. Altså evnen vi mennesker har til å lese andres tanker. Danne oss en teori om hva som foregår oppe i andres hoder. Det høres kanskje banalt ut, men det en ganske spesiell egenskap som ikke så mange andre dyr kan skilte med. Så spørsmålet da,
skal vi se. Beklager. Så denne egenskapen, denne bruker vi daglig alle sammen. Jeg for eksempel fikk nylig et spørsmål fra noen kamerater om jeg kunne tenke meg å bli med til Las Vegas. Og jeg, oppe i mitt hode, så danner det seg umiddelbart et sånt bilde som det her. Veldig stille, at jeg skal sitte veldig stille et sted og tjene masse penger på aktivitetene der. Og så vet jeg at hjemme så finnes det en som jeg driver dette hjemme sammen med, som antageligvis ikke har akkurat de samme tankene om denne turen som det jeg har. I hennes hode så vet jeg at det kanskje ser litt mer sånn ut. Så jeg tilpasser budskapet mitt når jeg skal fortelle om denne turen. Jeg har en teori om hva som foregår oppe i hennes hode. Og denne fantastiske egenskapen, denne gjør oss i stand til å samarbeide om et felles mål. Vi kan fordele arbeidsoppgaver, vi kan anta noe om hva andre kommer til å gjøre i en situasjon, vi kan forvente noe av andre, vi kan anta noe om hvordan de responderer på det vi sier og på det vi gjør. Det gjør oss i stand til å samarbeide eller å samhandle. Noe som mange mener er en kjempefordel, fordi vi får løst oppgaver som vi aldri kunne få løst alene. Men så er det jo likevel noen ganske store utfordringer med denne samhandlingen. Vi vet at når det blir veldig mange, når for eksempel vi blir mange mennesker som utvikler seg til institusjoner, så er det vanskelig å dele informasjon, og det er vanskelig å synliggjøre hvem som har ansvaret for hva. Så den er åpenbart ikke tilstrekkelig. I dag så skal vi høre om forskjellige muligheter. Vi skal høre om noen litt kreative løsninger på dette, på forskjellige områder. Men aller først så skal vi høre fra en professor som har jobbet med evalueringen av samhandlingsreformen. På hjemmesiden hans, eller på nettsiden hans på NTNU, så står disse kompetanseordene, og det er nesten å mistenke at han har valgt disse kompetanseordene utelukkende for å bli invitert til dette seminaret. For det var jo dette vi kunne brukt vi også. Han heter Anders Grimsmo. Ta vel imot ham. Ja, takk for invitasjonen. Jeg må si litt mer om min bakgrunn. Det er en lang liste der, men min lengste liste er å være doktor i Surnadalen på Nordmøre, hvor jeg har vært i 30 år, og vært både distriktslege, kommunelege, fastlege og kommuneoverlege. Så jeg har hatt disse stillingene, og det betyr at en del av det som jeg skal snakke om er forankret i primærhelsetjenesten som utgangspunkt. Og samhandlingsreformen har mange sagt var en primærhelsereform, og det kan vi komme tilbake til. Så det er jo en koordinering og retningsreform, og så nå er det jo gått 6 år, bortimot som du sa. Men i gjennomsnitt så kan du si da at store endringer, store implementeringer, store organisasjonsendringer, IT-verktøy og sånt, det tar i gjennomsnitt fra pilot til det begynner å virke, cirka 6 år. Så hvis det her, så det jeg snakker om er jo for så vidt det som var innledningsfasen, og kanskje hadde skjedd ting i mellomtiden, men det har vi ikke så mye kunnskap om. Det var Forskningsrådet som fikk oppgaven med å hyre evalueringen. Og vi var 3 team først, og så kom det 2 til. Og jeg har ledet ett av dem. Og vi har hatt litt forskjellige oppgaver. Og vi har stort sett drevet med kvalitative studier i hovedsak, men også kvantitative, og vi har samordnet de og sett hvordan det kvalitative og kvantitative henger nøye sammen. Og det som var formålet med å starte med kvalitativt, det var det at vi på en måte kunne fortløpende produsere kunnskaper om hva som skjedde mens reformen pågikk. Og så har vi etter hvert kunnet kvalifisere en del av det vi fant kvalitativt ved å bruke kvantitative data. Jeg skal vise dere noen eksempler på det. Så vi har hatt landsomfattende spørreskjemaundersøkelser. Nå ja, blir det bedre. Landsomfattende spørreundersøkelser. Vi har sett på noen utvalgte kommuner i forskjellige regioner og sykehus. Og vi har vært flere ganger i ca. 40 kommuner og gjort feltstudier for å se på hva som skjer underveis på forskjellige temaer. Så det er på en måte bakgrunnen. Og dere kjenner jo
målene med samhandlingsreformen, hvor jeg først fikk en utredning som beskrev problemet, og så en siste melding som skulle beskrive tiltakene. Og jeg skal komme inn på flere av de her, hvordan det egentlig har gått med dem. Så det er på en måte også å se på hva som skjedde da litt i tur og orden. Det første jeg skal se på var jo på en måte det som var nytt i endring i kommunehelseloven, ble til en helse- og omsorgslov, og det var oppretting av samarbeidsavtaler. Det var forpliktende samarbeidsavtaler som skulle handle om partnerskap. Også noe nytt. Partnerskap er i stort sett frivillig, men her ble det gjort obligatorisk. Og det ble også et interessant møte mellom helseforetak, som er på en måte som et aksjeselskap med et styre og en direktør som har alt ansvaret, som på en måte skal møte et kommunestyre som besluttende myndighet, som på en måte et demokratisk organ som tar sine selvstendige standpunkter til det som skal være. Men det var litt av hvert, det var alt 11 punkter, og hvis dere har lest disse punktene, så ser dere at det er litt hummer og kanari. Det er mange politiske kjepphester som er kommet inn i det her, hvis dere studerer det nøye. Men det som fikk oppmerksomhet, det er punkt 2, og det er punkt 4, og det siste er punkt 5. Og hvorfor fikk det nesten all oppmerksomhet? Jo, for der var det penger. De andre tingene hadde skjedd mye mindre med, men der måtte det skje noe, for der kom det penger. Og det var ivrig på det. Det ble opprettet en veileder i samarbeid mellom KS og departementet på hvordan dette skulle foregå med hensyn til samarbeidsavtaler. Og det var en plikt. Det skulle gjøres bindende, og det skulle vedtas i kommunestyret. Og det skulle være et likeverdig forhold mellom partene. Og vi har fulgt opp mye av det her og sett på hva kom ut av avtalene. Og jeg må si at vi snakker da om første generasjons avtaler. Nå er det på en måte helseforetak av kommunene som selv gjør det arbeidet og skal på en måte med jevne mellom revurdere dem. Så vi samlet inn samtlige avtaler. Hovedavtaler, tjenesteavtaler og alt det som var, og har gjort en dokumentanalyse og studert hva som egentlig lå i de avtalene. Oppsummeringen var det at det ble brukt veldig mye standardiserte maler og liten variasjon mellom ROF-ene. Og det hadde to årsaker. ROF-ene kjørte beinhard linje på at alle kommunene skulle gjøre likhet. Argumentet for individuelle avtaler med kommunene var det at ingen kommuner er like. Så kom problemet på kommunesiden, nesten sammenfallende. Alene er vi jo ingen forhandlingspart mot de store ROF-ene. Så kommunene allierte seg i store grupper, og på den måten også fikk forhandlingskraft. Og det ble forhandlingskraft ut av det. Det skjedde et par steder hvor faktisk sykehuset meldte pass, fordi at når kommunene møtte med sine beste forhandlere, politikere, administratorer, så har de et mye bedre lag enn sykehuset har, som stort sett er en mye enklere sak i sånn forhandlingssammenheng. Så det var minst variasjon mellom utskrivningsklare pasienter, og det var jo fordi det var en forskriftsregulering, hvordan det skulle foregå. Så hadde de i grunn valgt å avtale minimumsløsning, som allerede finnes i forskrift og lov. Det var veldig få initiativ til å ta den muligheten her faktisk til å utvikle seg videre i forhold til hva lov og forskrift allerede pålegger dem. Og intensjonen altså var på en måte den ble ikke tatt opp på god måte. Og det som vi også så på var det at kunnskap om samhandling eller brukermedvirkning, det var helt fraværende. Det står ingen steder med referanser til forskning, til erfaring med brukervirkning og så videre. Det er administrative forhandlinger over et bord som har foregått. Og det som vi ikke fant nesten noe av, en operasjonalisering, og det betyr gjøre det her
på en sånn måte at du neste gang vi møtes, så kan vi sjekke om det har skjedd noe. Det ble ikke operasjonalisert. Vi bare intensjoner, slik at vi vet veldig lite fra det holdet om hvordan det egentlig har gått. Så når det gjelder likeverd, så hva tror dere egentlig da skjedde? Dette skulle være likeverdige partnere. Jo da, det kom veldig fornøyd både myndigheter, kommuner og foretak. Men det var på det administrative nivå i forhandlingene. Der greide kommunene å mobilisere god styrke. Slik at der, og tilbakemeldingen var at de følte seg veldig fornøyd og godt, komme godt til ordet i disse. Hva i forhold til pasientene og pasientenes brukernes involvering? Jo, det var veldig tydelig i loven faktisk at brukermedvirkningen skulle være til stede, og de skulle delta i og erfaringene deres skulle brukes i forhandlingene. Vi fant ingen eksempler på systematisk innsamling av erfaringene fra brukere og pasienter. Vi fant ingen kommuner som hadde hatt involvering av pasienter og brukere i hele tatt. Vi fant noen foretak hvor de har pasient- og brukergrupper som ble orientert om forhandlingene. Nå har ikke vi kartlagt alle kommuner, vi har heller ikke kartlagt alle foretak, men veldig mange, og vi fant ingen på det området. Slik at erfaring og deltakelser der var omtrent ingenting. Så operativt på helsefaglig nivå, dit rakk ikke forhandlingene. Sånn at når vi intervjuet de fagpersoner på gulvet, så visste de nesten ikke om avtalene. Og et eksempel på noe av det, noen steder så kom de jo i gang. Og jeg skal bare si et kvalitativt intervju. Du skulle altså kvalitetssikre det opplegget som forløpene dere allerede hadde i sykehuset. Ja. Og dere skulle også lage noe for kommunen. Ja. Og så sier hjemmesykepleier, ja, for vi kan jo ikke lage noe for sykehuset. Det synes vi vil gå for langt. Ja, det ville vært vanskelig. Men omvendt går altså bra. Ja, for vi må jo vite hva de gjør på sykehuset. Det er altså situasjonen på det faglige nivået. Og det er en avspeiling av forskningsinnsatser. Kunnskapene om hva pasienter har behov for er knyttet til forskning gjort i spesialisthelsetjenesten og nesten minimalt i kommunehelsetjenesten. Og jeg skal komme tilbake til at det finnes jo selvfølgelig kunnskap og erfaring, men ingen systematisk kunnskap og erfaring som på en måte er blitt tatt inn i reformen. Og som en direktør som var til stede på et av de møtene sa, vi skjønner at ikke alle kommuner greier å organisere sitt tilbud i henhold til kommunesamlingsreformen, men vi skal være hjelpsomme og vise dem hva som må på plass. Og det var en meget hyggelig kar, jeg må si det, jeg kjenner den ganske godt. Så han mente det veldig godt, men det forteller litt om hvordan det føler balansen. Og når vi så på hvem var fornøyd med samlingsreformen og forhandlingene, desidert helseforetakene var veldig godt fornøyd med forhandlingene. Kommunene var veldig blandet. Og sånn er det når du går den veien. Så litt om utskrivningsklare pasienter. Det kom veldig fort, det virket veldig fort. Det var jo bot for å ha pasienten ligge på sykehus, slik at de måtte hjem så fort som mulig. Og reformen virket raskt og effektivt. Suksess også her. Pasientene som ble skrevet ut tidligere enn før, kortere liggetid, sykere, mer komplekse pasienter, fikk vi vite veldig tidlig. Men det har vi hørt i alle år, at pasienter skrives ut tidligere og tidligere og tidligere. Men vi greide oss etter hvert å dokumentere det helt konkret kvantitativt. Først gikk tida pasientene lå og ventet på å komme hjem. Den forsvant, og så gikk også tida de lå på sykehuset ned. Så det ble en dobbel effekt med hensyn til tidligere utskrivning, som egentlig da ble en akselerasjon av en utvikling som vi har hatt i mange år. Det ble mye bruk av institusjonsplasser versus utskrivning hjem. Det skjedde også fordi at når du skal ta dem på dagen, så har du ikke tid til å planlegge, og da må du på en måte bare ha en seng stående for å ta dem inn der og begynne planleggingen når de kommer. Det ble en økt administrasjon og byråkrati, krav til nye
rutiner i forskriften. Fikk flere varsler og upresise varsler og vanskelige ting. Og det, kommunene opprettet også egne personer til å følge med på at dette foregikk riktig for seg. Og det ble ikke minst flere overganger. Og hver overgang krever full dokumentasjon. Og vi vet alle sammen at det er første døgnet som er det dyreste døgnet sammen hvor du er. Så slik sett så kan du si at vi vet ikke det. Det siste døgnet i sykehuset og første døgn på sykehjem, jeg vet ikke hva som er det dyreste for samfunnet. Hvis den skal gjøre det den skal gjøre. Så er det også da utfordringer i kommunehelsetjenesten. Og det vi kjenner jo fra, så det er slags fra før krigen, og like etter krigen, så var det gjerne en distriktslege, kanskje en helsesøster og jordmor, rundt omkring i kommunene. Så begynte ting å vokse. Helsetjenesten ble prioritert i samfunnet. Og så bygde vi ut med skolehelsetjeneste, helsestasjon, sykehjem, hjemmetjeneste og så videre. Men alt sammen ble organisert som egne selvstendige resultatenheter. Som sylindre eller innenfor det her. Så kom nye tjenester med samhandlingsreformen, intermediæravdelinger, kommunal øyeblikkelig hjelp og lokal folkehelsevirksomhet. Og de fulgte akkurat samme mønstre. Organiserte det som helt separate tjenester. Og ikke nok med det, de her nye tjenestene ble ofte interkommunale, det vil si med enda løsere tilknytning til de andre tjenestene i kommunene som de skulle på en måte dele. Så det ble enda mer oppstykket i forhold til det organisatoriske. Nå er det sånn at små kommuner, det fant vi også en vesensforskjell, der er det en tonivåstruktur, det vil si at det er kun rådmannen som kan bestemme fra en sektor til det andre sektoren. Jeg som kommuneoverlege hadde ingen innflytelse på pleie og omsorg eller helsestasjon eller noe som helst, formelt sett. Det var kun rådmannen. Det er en tonivåstruktur som gikk i små kommuner. Heldigvis berges de små kommunene med at vi kjenner hverandre så godt at vi får det til ganske brukbart likevel. Det er helt annerledes i de store kommunene, for der har hver sektor i løpet av de siste 30 årene vokst og vokst og vokst og blitt store. Og når du får store organisasjoner, så får de nok med seg selv. Slik at det blir samarbeidet enda vanskeligere, på tross av at de har større ressurser, og for så vidt også en faglig ledelse og det hele, så er det tendens til at de får nok med seg selv. Så det er en ulik profilering og utfordring i små kommuner og store kommuner, og jeg skal ikke si hva som er best. Jeg tror det, de har sine både svake og sterke sider, begge parter. Samarbeid om felles pasienter, det er få møteplasser i kommunene, og de har hvert sitt journalsystem, og det er fraværende og faglig overbygging, som jeg nevnte. Og så lærte vi også at det finnes en betydelig informasjonsasymmetri i overgangene. Det vil si at når en pasient skrives ut fra sykehuset, så har sykehuset stort sett bare den informasjonen som de har trengt for å gjøre den oppgaven de selv skal gjøre. De har ikke produsert informasjon for neste overtak. Samme er det også på innleggelsesiden. Vi skriver innleggelseskriv ut fra vårt ståsted og vår kunnskap, og sykehuset kritiserer oss for å ha elendige henvisninger. Sånn at dette er et problem, og jeg vet ikke om det, hvordan det skal la seg løse. Men altså, det er vanskelig å videreføre de oppgavene som en ber om til neste på en god måte. Og bare litt om utslaget på det her. Dette er på en måte konsultasjoner i allmennpraksis. Så dere ser, så går det opp og så knekker det ned på ca. 85 år og deromkring. Det er jo ikke fordi at folk blir friskere, for her innlegges i sykehus, så den går rett til værs. Og vi har en annen kurve som sier noe om at de er ikke blitt friskere, også i primærhelsetjenesten. Og det er hvis du ser på, ikke på konsultasjoner, men på enkle kontakter, det vil si telefoner og resepter og det der. Så når pasienter blir ansvar for flere, så går det dårligere. Her er pasienter meget avansert medisinsk behandling på 7, 8, 9, 10 medikamenter som da skal behandles, og som fastlegen da ser sjeldnere og sjeldnere. Og de har hjemmesykepleie. Sånn at når du deler ansvar, så er det en stor fare for at den oppfølgingen som de skal ha blir dårligere. Fordi at de ikke har det grunnlaget for å samarbeide som skulle ha vært der. Denne kurven ble vist første gang i 1982 av en Olav Rutle. Og vi fikk
fastlegereformen, ingen endring. Fikk samhandlingsreformen, ingen endring. Så hvis vi går inn og ser på de her tallene, nå så er de akkurat magen. Nå skal vi få primærhelseteam og oppfølgingsteam. Jeg er spent. Blir det noe bedre? Ja, hvis ikke gjør det, så er vi ganske håpløse. Så den som ofte er en indikator mye brukt på det med samhandling og overføringer, handover som det heter i litteraturen også, så ser vi det at det ble ingen økning i reinnleggelser på vanlige pasienter. Det skjedde en sterk økning, en betydelig økning, for dem som er utskrivningsklar og ble sendt hjem samme dag neste dag. Men dem som ble liggende litt lenger, der fikk vi ikke noe særlig økning. Så det er noe som har skjedd, og det kan være, vi har ikke gode kartlegginger av det, men vi mener i hvert fall hypotetisk at det har blitt mindre fleksibilitet i forhold til behov. I Danmark og Sverige har de laget sånne ordninger hvor du på en måte tar hensyn til for eksempel funksjonsfallet. Har et pasient et alvorlig funksjonsfall, så får du 3-5 dager ekstra planleggingstid for å skrive ut. I Norge blir alle skjært over én kam. Det er det ene. Det andre, den flyttes oftere i perioden der de er mest sårbare. Jo kortere tid du blir liggende i sykehus, jo kortere du kommer i restitusjonsfase. Så du blir forflyttet når du er på det aller dårligste. Og når det gjelder kronisk syke og eldre, så er de helt nede på felgen, både fysisk, psykisk, og med nye medikamenter, og mye andre ting som ikke er tatt vare på. Og det som er viktigst i denne perioden her, er å starte rehabilitering, og det blir mye vanskeligere. Kommunalt døgntilbud. For å se på det øyeblikkelig hjelp, så utgjør det altså ca. 25% av det vi henvisningene fra allmennpraksis. Og mesteparten kommer fra legevakta. Bare 20-25% kommer fra fastlegen. Nå er vi i små kommuner, så er vi jo samme rolle. Mesteparten er da elektivt, eller går vanlig henvisning, som vi kaller det. Nå forsvant en lampe her. Vanlig henvisning, og de går da til poliklinikk alle sammen. Halvparten blir ferdig behandlet på poliklinikken. Den andre halvparten går videre og til innleggelse. Og hvis vi summerer opp det her, så er det faktisk sykehuset selv som legger inn de fleste pasientene i sykehus. Okay, vi henviser dem, men ikke vi som tar bestemmelsen om innleggelse. Det er poliklinikken. Og det siste 10 året så er det dette især dagbehandling som har vokst aller mest. Og det er slik at denne store veksten har kommet uten at det har vært økning i antall eldre over 85 år. Og det er klart at den økningen er så sterk at uansett hvor god samhandlingsreformen ville være på kommunal side, så er det ikke sjans om at vi kunne ta unna den sterke økningen som spesialisthelsetjenesten selv har sørget for, eller tatt innover seg. Så kan jeg spørre seg om hvem er det som på en måte er årsaken til denne økningen. Og det finnes mange spennende undersøkelser på det. Men det er ikke noe tvil om at sykehuset er det som er ledende for hva sykehus skal brukes til. Den viktigste opplæringen jeg har fått som allmennlege, det er epikrisene fra sykehus. Og jeg ser hva gjør epikrisene. Og jeg forteller pasienter hva sykehusene gjør, og pasientene lærer seg, og så begynner de å etterspørre. Slik at det starter gjerne med sykehus, og så blir det utbredt, og vi ser ut den store variasjonen i landet for hvordan det er. Men tilbake til samhandlingsreformen da. Hvem ville være viktige personer i samhandlingsreformen hvis de skulle endre pasientstrømmene? Jo, det er to nøkkelroller. Legevakt og poliklinikklege. De to rollene har ikke vært på diskusjonsbordet i samhandlingsreformen, i hvert fall ikke de første årene. Det er nøkkelrollene for å kunne styre pasientstrømmene annerledes. Og så er det alt dette, hva om du tegner tar med dagbehandling og døgnbehandling, for hvem er det som på en måte bruker sykehuset mest? Da. Så etablering av kommunal øyeblikkehjelp. Kommunene delte seg i to grupper. Det var i stort sett i sentrumskommunene som på en måte startet interkommunalt samarbeid. De perifere kommunene ble det veldig langt unna, og de følte ikke at de fikk igjen. For det å sende en pasient 2-3 timer, for så å bli lagt inn på et sykehjem i en annen kommune, mente jo mange kommunelegger ikke var hensiktsmessig. Så de beholdt sine
måte å ta handling for. Og mange små kommuner har et avansert sykehjemstilbud, fordi at de, mange steder så er det vær og vind som gjør at de må ha en beredskap. De kan faktisk også behandle hjerteinfarkt på sykehjemmet til været blir godt nok til å bli transportert. Interkommunalt samarbeid om øyeblikkelig hjelp ble en kraftig sentralisering. Så den forventningen om mer hjelp nærmere der du bor ble ikke slik oppfylt. Det ble en sentralisering fordi at når du får tilskudd til sykehjemsplasser så slår kommunen seg sammen og lager interkommunal ordning, så er jo selvfølgelig god økonomi for dem å gjøre på den måten i stedet for å lage et tilbud på eget sykehjem. Det blir mange transport, og det er ofte samlokalisert med legevakt. Overetablering, i alle fall de første par årene, så var det veldig mye ledige senger i kapasitet i det her. Og det var først og fremst vertskommunen som bruker det. Sånn at, og det er jo sånn det er, vertskommunen også som bruker sykehuset mest. Og det ble de samme kommunene som hadde vertssykehus som også fikk interkommunale ordninger i stor grad. Og om de ikke ble brukt i begynnelsen, så er jeg sikker på at de kommer til å bli fylt opp. For det er en lov som finnes i helsetjenesten. Har du en seng, så må den brukes. For det er dårlig økonomi å ikke bruke den. Så har vi sett, ikke vi da, men en parallellgruppe, se på hva er egentlig effekten av øyeblikkelig hjelp. Jo, 2% færre innleggelser totalt sett. Mest reduksjon var det der den hadde legeberedskap, og samlokalisert med legevakt. Og der hadde den inntil ca. 5% i gjennomsnitt. Ingen annen organisering enn den organiseringen der hadde effekt. Men hvis du tar, det her gjelder dem over 80 år, slik at hvis du ser på dem over 80 år og ser på alle innleggelser, så dreier det seg om noen små reduksjon i promiller av den store satsen på den der. Nå kan du si at det hadde andre ting. Så et norsk fenomen, og det er jo på en måte avstander. Det var synd at de kjenner det her virker noe. Men her er også gjort da, i Hallingdal, sykestuga. Og du kan lese av kartet hvor den sykestuga ligger. Og du kan også lese av kartet av det her, hvor er det på en måte sykehuset ligger. Det her er på en måte det grønne nederst her. Det er på en måte behandling på sykehus. Så det mellomlaget her er behandling på sykestua, og det øverste er da behandling i sykehjem. Det er klart, det her ligger ganske nære sykehuset. Denne ligger lengst unna alt. Nesten da, for å si det sånn. Men se det, den behandler altså halvparten selv. Mens denne andre legger inn 80% av det som er aktuelt på sykehuset i stedet. Så geografisk avstand er en veldig sterk indikator i norsk sammenheng. Og det er også slik på øyeblikkelig hjelp. Og vi har ingen gode indikasjoner på at øyeblikkelig hjelp har en høyere dødelighet eller sånt i distrikts-Norge sammenlignet med by-Norge. Og da kan vi stille det spørsmålet og se på den kurven. Er det et overforbruk eller et underforbruk? Underforbruk i små kommuner eller et overbruk i store kommuner? Jeg er villig til å si at jeg tror mest det er et overforbruk i store kommuner. Av sykehus, og det er der vi reduksjonen vil være. Her er kilometerne, men det tar vi ikke noe. Så internasjonalt så er det utvikling da mot mer hjemmebasert behandling. Og hvis du går gjennom store oppsummerende studier, så er det for kroniske sykdommer med bare noen få unntak som ikke da behandles like godt, kan behandles like godt hjemme som i institusjon. De beste rehabiliteringsresultatene oppnås hjemme eller boende hjemme. Hjemmeboende behandling gir størst pasienttilfredshet. Hjemmetjenester er fleksible og har i praksis fungert som en vesentlig buffer i denne tida hvor vi har hatt samlingsreformen. Og evalueringen viser høyere kvalitet, lavere kostnad og positive oppføringer på internasjonale evalueringer av å bruke satser på hjemmetjenester framfor institusjonstjenester. Men det lå ingen penger i hjemmetjenester. Det lå alt institusjonstjenester. KS prøvde å løfte det opp og fikk det helt opp i departementet, men Finansdepartementet, eller hvem det skulle være, hadde ikke tillit til at pengene gikk til formålet med mindre at du kan telle senger.
det å få utbredt et ambulerende øyeblikkelig hjelp-team kunne jo vært et utmerket alternativ som brukes i mange land. Vi fant én kommune som hadde gjort det, men det var jo selvfølgelig fordi at den var annerledes tenkende. Så vi har i grunn mer samarbeidsreformen da gått motsatt vei av det som mange kommuner har gått tidligere, nemlig satsing på hjemmetjenester og hjemmeordninger. Og internasjonalt så skjer det. Så om helhetlige pasienter... Når er det? Skulle være ferdig? 10 minutter, ja. Det skal gå bra. Helhetlige pasientforløp. Litt om det. For det står nemlig i samhandlingsreformen at kommuner skal samarbeide med sykehus, kunne tilby helhetlige, integrerte tjenester før og etter sykehusopphold, basert på sammenhengende pasientforløp. Og det er jo, har vært suksess i sykehuset. Det å lage behandlingslinjer, som det ofte kalles, og helt fra Kaiser Permanente, som begynte med det her på 80-tallet, så har det også vært utviklet og overført til Europa og Norge, hvor en systematiserer, går gjennom hver diagnose og ser på hva er det som kan gjøres for å få det her til å gli godt og sikre kvaliteten. Og det var ikke unaturlig å tenke seg at en skulle se for seg at kommunene ble en del av disse behandlingslinjene. Men kjennetegn og pasientforløp har noen som... Det, hovedmålet er jo selvfølgelig bedre koordinering, men utgangspunktet er en bestemt diagnose, og grunnlaget er faglige retningslinjer. Og de to siste er det som er problemet, og jeg skal vise dere litt om det. Vi fulgte to forsøk. Begge skulle da på en måte innføre helhetlige pasientforløp, og med kommuner og sykehus samarbeidende. Det ene hadde kols og lårhalsbrudd, og det andre hadde pasient, kols og hjertesviktslag som hovedindikasjoner. Alle diagnosene her er da det som er viktige og omfattende i sykehus. Dette ble utviklet til å implementere to diagnosespesifikke forløp i henholdsvis kols og lårhalsbrudd. I deltakerkommunene, og skulle også da videreføres i 36 andre kommuner. Resultatet var nesten ikke bruk i noen kommuner etterpå. Heller ikke dem som hadde vært med å utvikle det. Her var det på en måte, gikk det nesten i grøfta da de startet, for kommunene og sykehuset ble ikke enige om hvordan et sånt forløp skulle se ut. Men heldigvis så var det noen til stede i de gruppene, først og fremst geriatere, som greide å snu på fjøla. Og de ble enige om å utvikle det vi kaller et generisk pasientforløp, uavhengig av diagnoser, for alle som da var over en viss alder og skulle bli utskrevet til kommunale tjenester. Videreutviklet bruk i to kommuner, delvis tatt i bruk i to andre, og to kommuner slutta når prosjektet var over. Ikke noe uvanlig resultat. Hva var grunnene? Og da har vi begynt å tenke, hva er grunnene? Jo, som det kommer fram, kanskje ikke så veldig uventet, vi må ta vare på hele pasienten, ikke bare det som har vært innlagt for. Gamle pasienter har mange tilleggsproblemer som det ikke står noe om i faglige retningslinjer. Vi gjorde en kvantitativ oppfølging, og som dere ser, så kan du si at gjennomsnittlig kroniske sykdommer for disse gruppene her, det er jo 5, og da har jeg vært veldig streng. Vi tillater bare én kronisk sykdom i hvert organ. Det vil si at har du blodtrykk, høyt blodtrykk, angina, hjerteinfarkt, så har du bare én kronisk sykdom. Så det er, vanligvis så kommer det opp i mye mer. Og som dere ser, personer med én sykdom, én diagnose, den finnes nesten ikke i primærtjenesten. Og da kan du ikke, på en måte, hva skal han da gjøre? Og finnes det faglige retningslinjer for mange diagnoser? Nei. De er systematisk utelukket fra utvikling av faglige retningslinjer. Fordi at da skal han ha én diagnose, helst bare én, og så skal han nesten ikke bruke noen andre medikamenter i tillegg. Det er utvalget som spesialisthelsetjenesten bruker for å dokumentere behandling av forskjellige sykdommer. Mye godt. Så var det andre da, som vi ble enda mer forundret over. Det var bra vi gikk over til alle pasienter over 70 år, for ellers hadde vi ikke hatt noen å bruke programmet på. Vi har jo ikke hatt pasienter siste året som har hatt noen av de tre diagnosene, kols, hjertesvikt og slag, som vi hadde startet med. En kommune på 6000 innbyggere. De to første forløpene, kols og hoftebrudd, har ikke vært så veldig mye brukt. Vi har ikke hatt de aktuelle pasienter, men de kommer nok før eller siden. Ja, og det er jo
Ja, det virkelig så få? Når de på en måte overbefolker sykehuset? Ja, vi prøvde å se på det også. Så har vi sett da på hvor mange finnes da, hvis du har 10 000 innbyggere. Så med innlagt for hoveddiagnosen, så 22, 15, 83 og 100 andel, ja, som lagt inn. Og så det antall ganger per år, og så det nede antall innleggelser per 10 000 innbyggere. Så du har 23 innleggelser i en kommune på 10 000 med kols i året. For å ta det som et eksempel. Sånn da. Hvis vi da tenker oss at vi fordeler utskrivninger og tar imot pasienter på de ansatte sykepleierne som er i hjemmesykepleien, hvor ofte vil en hjemmesykepleier da få hovedansvaret for å ta imot en kolspasient hvis det fordeler seg helt likt? Jo, vi har regnet på det også. Det går ca. 2 år mellom hver gang. Så det å tenke seg at en skal på en måte ha spesialsykepleiere for diagnoser i hjemmesykepleien, det er ikke bærekraftig. Og skulle vi hatt det, så blir det betydelig en fragmentering av tjenesten. Fordi at skal du ha en som er spesialist på kols, en på hjertesvikt, en på slag, ikke sant, så blir det jo 3 sykepleiere for veldig mange pasienter. For de har nesten, mange av dem har alle de diagnosene her. Så 90%, som jeg sier, sånn at det vi kom fram til på en måte er ikke så greit. Så skal jeg gå veldig fort over inn der. Her er på en måte en skissering av forløpet, utskrivningsforløpet, som det her generiske var, med svømmebaner og det hele. Og også likeledes hele sirkelen rundt. Det som var et viktig poeng var det at vi på en måte opprettet noe som vi kalt sjekklister, fordi vi tok disse punktene som er veldig avgjørende hvor en blir, tar viktige bestemmelser. Og det finnes det da 5-6 av. Så erfaringene var jo at skal du lykkes, så må det være kommunalt vedtak, det må være tett oppfølging av ledere, og det må tilbud til alle pasienter, ikke bare dem som skrives ut fra sykehus. Og det pasientforløpet som nå vi har laget, eller som finnes laget i det her HPO, det brukes også på alle pasienter. Det vil si at dem som skal ha rehabilitering, dem som pårørende melder på, og så videre, da blir det en del av den vanlige arbeidsformen. Det som kjennetegner, det ble egentlig lite endring i helhetlig pasientforløp ut ifra det med lov og regelverk som det ble jobbet mye med. Det er fortsatt 2 forskjellige eiere, det er forskjellig styringssystem, ulik regelverk, en for hver av dem, ulik finansiering. Det som på en måte kom som bedring, det var på en måte informasjonsflyt som på en måte ble mye lempeligere. Så hjem, sykehus hjem er nok fortsatt den viktigste forløpet. Men hvis vi ser på hva som skjedde for enkelte, så ble det et mye mer komplisert og oppdelt forløp. For noen ble lagt inn øyeblikkelig døgntilbud, ca. 20% ble innlagt likevel. Og mange av dem gikk på en intermediæravdeling, så til et sykehjem, kanskje 2 og 3 sykehjem, før de på en måte kom hjem. Og dette er gamle, de svake og de mest psykiske, vanskelig stilte, og det er klart at da blir det reinnleggelse med en sånn kjør, og du får ikke starte rehabilitering og det hele. Så Lancet skriver selv også at det de ser at det som er pasientutfordringene, det er pasienter med flere kroniske sykdommer. Det er dem som vokser, og det er dem der vi må reorientere også både primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten for å kunne ta oss av den gruppa. Og så vil jeg bare avslutte og si det at fortsatt så er det viktigste som foregår, det er knyttet til egenomsorg, hjelp fra pårørende og likemann, som tar den største byrden av all behandling, som er det, i tid og omsorg og det hele. Så er pleie- og omsorgstjenesten gjør en viktig jobb, fastlegen gjør en viktig jobb, og så er spesialisttjenesten også en lite bidrag. Satt litt på spissen er veldig viktig og helt nødvendig, men volumet og det som kommer til å styre oss fremover, det er de 3 der som på en måte må ta støyten. Da er jeg ferdig. Takk til deg. Tusen takk.
Om man tenkte at samhandling var komplisert før du begynte, så ble det ikke noe mindre komplisert etter. Ekstrastiftelsen er den frivillige helsetjenestens eller helseinnsatsens egen stiftelse. Og bak oss så står det flere store og kjente og små og ikke så kjente bruker- og pasientorganisasjoner, og brukermedvirkning står derfor ekstra sentralt hos Ekstrastiftelsen. Vi stiller sterke krav, store krav om det i våre forskningsprosjekter. Og fortsatt så er det sånn i stadig, det er stadig sjeldnere, men fortsatt så er det sånn at det er en del som reagerer på det og synes at det burde forskerne slippe. Det maser med disse brukerne. Så er det enda flere som skal komme og bestemme og si og mene noe om hva jeg skal gjøre for noe. Og jeg har alltid tenkt at det er litt rart, fordi vi stort sett så opplever vi det som en demokratisk rett at vi skal delta i beslutninger som tas på våre vegne. Altså beslutninger som påvirker oss, ønsker vi stort sett å være med på å påvirke. Og hverken forskere eller helsepersonell generelt er jo kjent for å være de yrkesgruppene som bryr seg veldig lite om dette. De er jo stort sett ganske glad i å bestemme over sin egen hverdag de også. Så er jo spørsmålet da, hvorfor er det sånn at vi ser splinten i andres øyne, men ikke alltid bjelken i vårt eget? Og der kommer psykologien da selvfølgelig reddende til der også. Det er et fenomen som heter self-serving bias, som har blitt beskrevet, som ble beskrevet første gang for ca. 30 år siden. Og det kan synliggjøres ved denne undersøkelsen her. Her er det studenter som har blitt spurt, hvordan er dine lederegenskaper sammenlignet med dine medstudenter? Altså den gruppen som du går sammen med, en veldig, veldig homogen gruppe. Og da svarer 2% at de er under gjennomsnittet. 28% svarer at de er på gjennomsnittet, og så er det 70% da, som svarer at de er over gjennomsnittet. Nå vet ikke jeg hvordan, om dere fulgte godt med på i mattetimene, men det lar seg vanskelig gjøre dette. Altså. Da må den 2%-en være veldig, veldig svak. Og så kan man jo tenke at, ja, nei, stakkars disse unge studentene, når de vokser opp og blir kloke og voksne mennesker, sånn som jeg er, da lærer de seg det, at de lærer å kalibrere seg litt når de har fått seg litt erfaring. Så det har man jo selvfølgelig undersøkt det også. Man har spurt professorer, hvordan er du sammenlignet med den jevne professor? Hvordan er dine kvaliteter sammenlignet med den jevne professor? Da var det 6% som svarte at de var under gjennomsnittet. Men her var det bare to alternativ. Så det var 94% som mente at de var over gjennomsnittet. Det ble gjort norsk undersøkelse blant, også blant norske psykologer, og der var det faktisk ingen som svarte at de var under gjennomsnittet. Så psykologiutdanningen hjelper heller ikke, åpenbart. Så er det noe forskningen har vist oss da, gjentatte ganger, så er det det at selvsikkerhet henger veldig, veldig dårlig sammen med kompetanse. Det er ikke sånn at hvis man får mer kompetanse, eller hvis man har veldig høy selvsikkerhet, så betyr det at man har høy kompetanse. Og det er heller ikke sånn at selvsikkerhet er en god indikator på om man er treffsikker i sine påstander og sine meninger, og om man har rett. Og så derfor, så dette er jo lurt å minne seg på, at vi er skrudd sammen sånn at vi kanskje tror litt grann ekstra godt om oss selv i veldig mange sammenhenger. Og det kan jo være sånn at det er en del med andre perspektiver og andre vinklinger på ting, og som har kunnskap, erfaringer som ikke nødvendigvis du sitter på, som kan være et nyttig bidrag til akkurat det du jobber med. Og det er en av grunnene til at brukermedvirkning er veldig viktig. I det kommende innlegget så skal vi høre mer om en doktorgrad som så nærmere på hvordan eldre pasienter kunne involveres i sine egne behandlingsforløp. Ta vel imot intensivsykepleier og førsteamanuensis ved Universitetet i Stavanger,
Dagrun Nåden Dyrstad. Ja, hører dere meg? Ja. Takk skal du ha. Jeg vet ikke om jeg ble så mye mer selvsikker av å høre på det, men veldig, veldig flott og veldig interessant å høre om, om resultater fra samhandlingsreformen. Ja, skal vi se om jeg kommer frem her. Ja, mitt navn er Dagrun Nåden Dyrstad. Jeg er intensivsykepleier, og jeg har jobbet mange år ved intensivavdelingen ved Stavanger Universitetssykehus, og er nå ansatt som førsteamanuensis ved Universitetet i Stavanger. Da. Tusen takk for invitasjonen til denne, og for å holde denne presentasjonen. Brukermedvirkning for bedre samhandling og behandlingskvalitet. Denne presentasjonen er basert på... Hører dere? Er det greit å høre? Ja. Presentasjonen er basert på doktorgradsavhandlingen min fra oktober 2016. Og den var kalt pasientmedvirkning ved overføring av eldre. Den handler om pasientmedvirkning, innleggelse i sykehuset og utskrivelse fra sykehuset. Og jeg tenker også det er relevant for en annen kontekst, så for eksempel overføring fra hjemmesykepleie til sykehjem eller motsatt. Denne avhandlingen har vært del av et større forskningsprosjekt kalt kvalitet og sikkerhet i overføring av eldre. Det er en studie av innleggelser og utskrivelser ved to norske sykehus med tilhørende kommuner. Professor Karine Aase var prosjektleder. Marianne Storm har hatt ansvar for en intervensjon som vi hadde, som ble kalt Møteplassen. Og vi har vært to stipendiater i dette prosjektet. Da. Det er Kristin Alstvedt Laugaland med fokus på resilience og robusthet ved utskrivelse fra sykehuset. Og så er det jeg med mitt fokus på pasientmedvirkning ved overføring av eldre. Bakgrunnen for pasientmedvirkning, det har du sagt litt om kanskje, men det med endringer som skjedde i helsetjenesten de siste årene, de er basert på pasientrettighetsloven, hvor det heter at pasient og bruker har rett til å medvirke ved gjennomføring av helse- og omsorgstjenester. Og medvirkningen sin form den skal tilpasses den enkeltes evne til å motta, og, til å motta informasjon. Det er også samhandlingsreformen, som nå har nettopp vært gjennomgått, så da retter oppmerksomheten mot brukernes behov for helhetlige og koordinerte tjenester. Og det er her den eldre pasienten som har sammensatte sykdomstilstander og komplekse medikamentregimer. De eldre pasientene flyttes ofte rundt i systemet, og de er avhengig av helsehjelp etter sykehusopphold. Overordnet mål med avhandlingen har vært for det første å utforske eldre pasienters medvirkning i overføring fra pasientens og helsepersonell sitt perspektiv. Og for det andre å utvikle og gjennomføre tvert profesjonell simulering for å øke kompetanse om medvirkning i overføringer. I forhold til metode så har denne avhandlingen hatt et eksplorerende deskriptivt design med oppsummering av forskning. Så dere ser nederst til venstre da, hvor metoden var i litteraturoversikt, samt tre empiriske studier. Altså der vi samlet inn data selv da, med tre ulike metoder. Og metoderne de var da deltakende observasjon, semistrukturert intervju med helsepersonell og skriftlig materiale for tverrprofesjonell simulering. Ja, hva sier så litteraturen om medvirkning til eldre? Jeg gjorde litteratursøk, så da ble en oversiktsartikkel over forskning på området, og den er på norsk kalt en litteraturoversikt av pasientmedvirkning i overføring av eldre. Forskningsspørsmålet det var hvilke faktorer har innflytelse på eldre pasienters medvirkning i overføringer. Med de søkeordene som jeg brukte, så fant jeg ingen studier på innleggelse. Noe som tydeliggjør behovet for at jeg i min studie inkluderer både innleggelse og utskrivelse, tenker jeg da.
Analysen resulterte i to hovedtema. Den ene var pasientmedvirkning hos eldre i overføringer, og der disse studiene viser at det er mangel på informasjon om utskrivelse. Det var minimal deltakelse og medvirkning, og avgjørelser ble tatt av helsepersonell. Og det var paternalisme med enveiskommunikasjon, og der det var kun informasjon til pasientene. Pasientmedvirkning var jo et ukjent begrep, og noen pasienter opplevde gode erfaringer. Det var når de ble informert, synspunkter ble vurdert, og behovene ble møtt. Og de eldre var avhengige av familie og pårørende, men de ville ikke være til byrde. Jeg fant også en del verktøy som støtter pasientmedvirkning i overføringer. Det er familiemøter, utskrivelsesintervensjoner, sjekklister, utdanningsprogram og hjemmebesøk. Så oppsummert viser denne litteraturoversikten at eldre pasienter savner informasjon om utskrivelse. De deltar sjelden i planlegging av egen utskrivelse. Pårørende er en viktig støtte, og det er funnet flere eksempler på nyttige verktøy som fungerte da. Så det. Ja. Ok, beklager. Jeg vil gjerne flytte den over her da. Det kan jeg gjøre. Ja, dette var jo da det som jeg har funnet internasjonalt. Oversikt over hva som er gjort på forskning på området da. Så hva viser så observasjonene våre? Vi gjennomførte en observasjonsstudie av eldre pasienters medvirkning ved sykehusinnleggelse og utskrivelse med pasient- og pårørendeperspektivet. Altså sett fra pasient- og pårørende sitt ståsted. Forskningsspørsmålet her var, hvilke erfaringer har eldre pasienter og deres pårørende med medvirkning i overføringer? Og da kan jeg si at observasjonen av innleggelse den startet ved overlevering av pasient fra ambulansepersonell til sykepleier, og sluttet med overflytting til sengepost. Observasjonen av utskrivelse bestod av observasjon på sengepost. Det varte hele utskrivelsesdagen, og inkluderte korte samtaler med pasient og eller pårørende, sykepleier og lege. Og det er ikke de samme personene som er med i studien ved innleggelse og utskrivelse. Vi forsøkte det, men vi fikk ikke det til. Jeg skulle gjerne hatt med noen som hørte på samhandlingsreformen og evaluering av den, så kunne jeg gjerne tenkt meg hatt med et bilde som jeg kunne hatt med her om overføringer. For det at vi fant mange overføringer. Og fra kommune til sykehus og inne i sykehuset. Og på en overføringer for pasienter som ble innlagt fra hjemme eller sykehjem. Der fant vi fra de kom, ble flyttet fra hjemme til sykehuset opp til annen avdeling, og til slutt før de ble utskrevne, så hadde de 5 overføringer. Og det var en som sa, det er nok med bare den ene overføringen fra akuttmottak og opp til avdelingen. Men i alle fall, denne studien resulterte i 4 kategorier. Da. Observasjon av ansattes informasjons- og utveksling og avgjørelser. Det var den ene. Ved innleggelse så viste det at det var god muntlig informasjonsoverføring fra ambulansearbeider til sykepleier i akuttmottak. Men det var en overfylt triage og lite tid til å gi pasienten informasjon. Jeg fant også bedside oppfølging i behandlingsenheten med god informasjon til pasienten om rutiner, planer og undersøkelser, og pasienten ble spurt, sett og hørt, så det var jo bra. Legen avgjorde om det ble innleggelse av pasient eller ikke. Og observasjon av utskrivelse viste overfylte sengeposter med press for utskriving av pasienter, legevisitt med varierende tid per pasient. Noen leger satt ved siden av senga og snakket ansikt til ansikt med pasienten, andre sto ved enden av senga, leste pasientpapirer og kommuniserte bare med turnuslegen og sykepleier. Pårørende ble kontaktet etter legevisitten, der de ble informert om utskrivelse. Så det var ingen utskrivelsesmøter med pasient og pårørende. Det var den ene. Den andre kategorien var erfaringer med å integrere informasjon ved innleggelse. Eller ved innleggelse viste det at noen følte seg godt informert, men husket lite. Pasienterfaring ved utskrivelse det var at pasientene mottok informasjon om medisinsk behandling som var utført, videre behandling og utskrivelse ved senga,
med mange ulike profesjonsgrupper rundt. En 85 år gammel mann med lungebetennelse sa at det var vanskelig å huske og forstå muntlig og skriftlig informasjon. Den tredje kategorien, ønsker medbestemmelse, den viste ved innleggelse at de følte seg trygge. De hadde tillit til helsepersonell, og de ble hørt. En 81 år gammel dame med lungebetennelse hun sa, de vet alt. Jeg har vært her mange ganger før, og de vet hva som er best. Man kan ikke legge seg opp i legenes jobb. De finner sannheten. Ved utskrivelse så var det en kvinnelig pasient på 97 år med lårhalsbrudd som sa, det går for fort. Der må jeg ikke skrive meg ut i dag. Jeg trenger å komme meg og klare å gå. Noen leger ga beskjed til pasientene at de måtte utskrives for å gi rom til andre pasienter. Den fjerde kategorien, ytterst til høyre her, det var at pårørende var til støtte. Og ved innleggelse så, ga de viktige informasjon om pasienten. De talte pasienten sin sak. Pårørende var en avgjørende støtte for pasienten med tanke på informasjon, praktisk hjelp og trygghet. Og ved utskrivelse så var det ingen rutine for å invitere pårørende til legevisitt. Noen pårørende måtte oppsøke informasjon selv, og en sønn uttalte utskrivelsen kom raskt. De kunne ha ringt dagen før utskrivelsen. Ja. Angående den pasientdemografien som jeg snakket om der, viste det at det inne i sykehuset hadde de 5-7 overføringer. Det var med innleggelsen også. De hadde gjerne 14 medikamenter, og de hadde flere diagnoser. Ja, hva sier så helsepersonell da om medverkning hos eldre? Jeg gjennomførte en intervjustudie med helsepersonell for å finne ut om eldre pasienters medvirkning ved sykehusinnleggelse via akuttmottak. Her var det to forskningsspørsmål. Hvordan er pasientmedvirkning ivaretatt av helsepersonell i overføringer? Og hva er helsepersonell sitt perspektiv på pasientmedvirkning ved sykehusinnleggelse? Det resulterte i 5 faktorer som påvirker pasientmedvirkning hos eldre ved sykehusinnleggelse, sett fra helsepersonell sitt perspektiv. Da. Og hvis dere ser på denne her, så har jeg nummerert de. Og nummer 1, øverst til høyre, det gikk på rutinebehandling og pleie ved sykehusinnleggelse, der det for eksempel observasjon av vitale funksjoner og triasjering med bedømmelse av alvorlighetsgrad er første prioritet. Og i triasjeenheten så gis det lite informasjon til pasienten venter på legeundersøkelse, ble det sagt. I behandlingsenheten gir legen informasjon, og sykepleier gjentar informasjonen. Og med tanke på involvering av pasientene, så blir det sett på som en utfordring. Den andre da, kategorien her, den skrøpelige og takknemlige eldre pasienten, der fant jeg for eksempel at eldre pasienter blir ofte sett på som en utfordring i forhold til medvirkning på grunn av at de er skrøpelige med mange diagnoser og medisiner. De har nedsatt hørsel, svimmelhet og demens. Symptomene er ofte forverret ved sykehusinnleggelse, og det er en kompleks medisinsk behandling på grunn av et akutt medisinsk problem, som er kombinert med mange andre. Pasientene er takknemlige, de søker hjelp for sent, de stiller ikke spørsmål, og de venter med tålmodighet. De er ofte vurdert til å ha mindre medisinske problemer og pleiebehov enn de i realiteten har. Nummer 3 her, sykehusressurser, tilgjengelig personell og sengeplasser. Der ble det nevnt utfordringer som mangel på personell og sengeplasser. Det er en utfordring for både sykehus og kommune. Konsekvensen av dette er at pasientene blir innlagt i stedet for å sendes tilbake, ble det sagt. Gjerne i helgene og på vakter. En medisiner uttalte, vi har liten tid til pasientene. Derfor må vi ofte stoppe eldre pasienter som forsøker å forklare problemet. Og en turnuslege, vi må prioritere. Dersom man bruker mye tid på en av de eldre pasientene, da blir det mindre tid til de andre pasientene i akuttmottak. Den fjerde kategorien, helsepersonells holdninger til pasientmedvirkning. Helsepersonell hadde gode intensjoner, og en ambulansearbeider uttalte, et mål med ambulansetransporten er for meg å gi pasientene en optimal erfaring, slik at de føler seg respektert og ivaretatt. Og en lege bemerker at pasientene sier hva de mener dersom du setter deg ned og spør dem.
Og en sykepleier hun sa det er viktig at pasientene føler at de bestemmer selv. De må bli sett og hørt, ikke overkjørt, noe de ofte blir. Det var den fjerde, og til slutt den femte, tilstedeværelse av støttende og utfordrende pårørende. En ambulansearbeider sa at eldre pasienter ringer pårørende i stedet for medisinsk hjelp. Pårørende fungerer som støttende fordi pasienten støttende for pasienten da de mottar viktig informasjon, og de er informasjonskilde, og de blir hørt. De er en praktisk støtte da de er hos pasienten og sykepleier er hos andre pasienter i avdelingen på sykehuset. Og i to intervjuer sa sykepleierne at pasientene blir tatt mer seriøst dersom pårørende er til stede. Pårørende kan også være utfordrende når det er når deres ønsker ikke er i samsvar med pasienten sine ønsker, ble det sagt. Ja, hva tiltak kan jeg da sette i verk for å bedre pasientmedvirkning i overføring av eldre? Vi lagde en tverrprofesjonell arena, altså mellom ulike helseprofesjoner, som ble kalt møteplassen. Forslag til tiltak som kom frem her er presentert i en artikkel som på norsk er kalt tverrprofesjonell simulering for bedre pasientmedvirkning i overføringer. Og bakgrunnen for denne studien er funn fra litteraturrevyen da, som jeg hadde presentert i begynnelsen her, med forslag til verktøy som støtter eldre pasienters medvirkning i overføringer. Og i tillegg så har vi med hjelp av de empiriske studiene funn som tyder på at det er lite kompetanse om pasientmedvirkning både hos pasienter og helsepersonell. Forskningsspørsmålet her det var hvordan kan tverrprofesjonell simulering øke helsepersonells bevissthet og kompetanse om pasientmedvirkning i overføring av eldre pasienter. Tiltaket, eller intervensjonen, kalt møteplassen i prosjektet. Det var en tverrprofesjonell simuleringsarena og ble gjennomført ved hjelp av en simuleringsmodell av Peter Diekmann. Innholdet bestod av seminarintroduksjon med 15 minutters informasjon om tema, som var pasientperspektivet. Deretter teori om undervisning i 45 minutter med tema pasientperspektivet i overføringer. Så kom 5 minutter scenario briefing med introduksjon av en film som hadde lagt i prosjektet. Filmen var selve simuleringsscenarioet da. Den ble kalt pasientperspektivet i overføringer og var basert på observasjonene våre. Skulle gjerne ha vist filmen her, men har ikke tid til det. Da, den varte i 20 minutter. Etter filmen så var det en times debriefing eller gruppearbeid eller kafédialog med spørsmål fra filmen, samt deltakerne sin erfaring fra egen avdeling. Og til slutt så var det diskusjon da i plenum med oppsummering og avslutning. Så brukte vi da dette datamaterialet som vi fant når vi gjennomførte disse møtene. Vi hadde 9 møter totalt med 3 ulike temaer. Og deriblant var pasientmedvirkning det ene, så det er det jeg har sett på. Men hensikten med dette tiltaket det var da tverrprofesjonell simulering for å øke kompetanse vedrørende pasientmedvirkning i overføringer. Og når jeg gikk gjennom dataene her, så fant jeg 4 tema og tiltak. Da. Temaene de er resultater da, ut fra gruppearbeidet. Og de første 2 temaene er ut fra filmen, der deltakene var tydelige på at det var mangel på informasjon og omsorg og pleie ved sykehus. Jeg går ikke noe mer inn på det, for det er ut fra de studiene som jeg egentlig har referert til. Så hvis jeg går inn på det 3. temaet, så står her da, med informasjonsutveksling til og fra pasient og pårørende er nødvendig. Der alle gruppene var opptatt av å gi tilfredsstillende informasjon til pasient og pårørende. De var veldig opptatt av dette her, og de diskuterte det mye. Og i forhold til det 4. temaet, la pasienten bestemme, har jeg kalt det. Der kom det frem at på sykehuset så var det manglende prosedyrer for pasientinvolvering. Men en medisinsk avdeling benyttet motiverende intervju, der pasienten kunne fortelle sin historie. Og for å forberede utskrivelse så ble pasient og pårørende oppmuntret til å ta kontakt med kommunen. Det var også pasientkoordinator i kommunen, i de fleste kommunene, som av og til tar kontakt.
Men de fant også ut at en bør diskutere eventuelt reinnleggelse før utskrivelse, ble det sagt. I kommunen så fant de at de var uforberedt på akutte innleggelser. Innleggelsesrapport ble skrevet, men pasient ble ikke involvert. Og nettverksmøter ble der gjennomført ved noen sykehjem, 1-3 dager etter ankomst. Og her ble det brukt sjekklister med strukturerte spørsmål for formulering av pasientens mål under rehabiliteringsoppholdet. Det femte temaet var forslag, der ytterst til høyre her, til tiltak da, som kom fram på denne møteplassen. I forhold til behandling så ble det stilt spørsmål om kanskje behandling kan skje på sykehjemmet i stedet for på sykehuset. Og ved pasientsentrert pleie så var det blant annet forslag om å kartlegge forhold i forkant av sykehusopphold, planlegge pleienivå tidlig under sykehusoppholdet, og kommunen ringer pasient under sykehusopphold for å høre hvilke behov pasienten har ved utskrivelsen. Og i forhold til pårørendeinvolvering var det også forslag om å ringe pårørende og be om en kontaktperson og ha nettverksmøter og involvere pårørende tidlig i prosessen ved innleggelse og invitere pårørende til legevisitten. Så ble det i etterkant av dette holdt noen spennende oppfølgingsmøter etter møteplassen, så viste økt aktivitetsnivå da, og så peker mot endringer i praksis. Selv om man ikke kan si direkte at det er en følge av våre tiltak da. Men i alle fall, oppsummert, så viser forskningen basert på de fire studiene at det er lite informasjon til pasient og pårørende i overføringer, at det er et stort behov for det. Det er lite bevissthet om involvering av pasient og pårørende i beslutninger, og at flere ønsker å være involvert, og de eldre skrøpelige. Det er utfordringer med den eldre pasienten, samt tidspress, rammer og ressurser som setter begrensninger. Skrøpelige eldre de har behov for å ha pårørende til stede i overføringer. Og det tenker jeg er gjerne det viktigste funnet i min studie. At pårørende er med både ved innleggelse og ved utskrivelse. Og det er behov for, og det er nyttig for helsepersonell, å treffes på tvers av nivå for diskusjon om overføringer og pasientperspektiv, for å tilegne seg kompetanse om pasientmedvirkning. Jeg tenker at pasientmedvirkning er likeverd å lytte og ta pasienten på alvor, og en viktig faktor for god, og det er også en viktig faktor for god samhandling. Og jeg må si at etter jeg har tatt disse dataene, så er det jo gjort mye etter den tid, etter denne studien, så vi er jo på god vei, men jeg ser jo resultatene av samhandlingsreformen, så har vi jo fortsatt en vei å gå, men i alle fall, viktig med pasientmedvirkning og likeverd for den eldre pasienten og pasienter generelt. En må ta pasientene på alvor og la de være med i beslutninger for å oppnå likeverd og god samhandling. Takk for meg. Hjertelig takk. Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Det var et innlegg i Ekstrastiftelsens ånd. Jeg ble nylig påminnet at samhandling det er ikke bare en utfordring som helsevesenet står overfor. Jeg har en venninne som jobber for en utenlandsk dagligvareprodusent, og de jobber med å lansere en ny pizza, en ny frossenpizza. Og nylig så laget de 500.000, en halv million, esker til denne frossenpizzaen, og det er det mange som er involvert i. Samhandling på høyt nivå. Det er markedsføringsfolk, det er designere, det er produsenter som skal lage dette, og så er det økonomifolk i tillegg. Veldig mange som er innom produksjonen av disse eskene. Og de jobbet med dette og produserte da til slutt disse halv million pizzaeskene, som så veldig fine ut. Alle var veldig enige om det. Det var 500.000 nesten helt perfekte pizzaesker. Det eneste som manglet, det var
stekeanvisningene. Så selv i det private næringsliv så er det mulig å bomme på samhandlingen, og dette er jo, vil jeg si, er et forholdsvis lite prosjekt sammenlignet med å organisere helsevesenet. Tross alt da. Den neste innlederen skal fortsette å snakke om aldring og helse. Hun er fastlege i Stavern og er tilknyttet til det medisinske fakultetet her ved Universitetet i Oslo. Hun skal snakke om dedikert kommunalt rehabiliteringssenter for eldre. Ta vel imot Inger Johansen. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit og snakke om denne POD-en som jeg da forsvarte for noen år siden. Jeg har tillatt meg å, jeg hadde jo opprinnelig titlen «Ny organisering av rehabilitering for eldre i primærhelsetjenesten». Og for å være litt mer tydelig på hva dette går ut på, så kalte jeg det da «Dedikert kommunal rehabiliteringssenter for eldre». Og da... Nå gikk jeg feil vei, tror jeg. Der. Da Larvik kommune fikk et eget rehabiliteringssenter i 2004, så bestemte vi oss for at det faglige fundamentet og det som skulle styre vår virksomhet, det var definisjonen av rehabilitering, slik som den står i Stortingsmelding 21 fra 1998, og senere da er kommet til forskriften for rehabilitering, og WHOs modell for funksjon og helse, ICF, som kom i 2001. Vi er jo i kommunehelsetjenesten, og da må vi ha faglige føringer som er enkle og tydelige nok til at vi kan beherske dem med vår generelle kompetanse. Samtidig så må de jo ha tilstrekkelig kvalitet til at vi kan gi våre innbyggere gode tjenester. Og definisjonen av rehabilitering, den er tydelig og bringer oss rett inn i at rehabilitering handler om samhandling og helhet. Og da du viste det siste bildet nå om oppsummeringen, så tenker jeg at det var lite av der, det er det mye av i rehabilitering. Alt dette du nevnte på den listen der. Altså flere aktører samarbeider med brukeren for å bistå denne, eller pasienten da, til egen innsats for å oppnå best mulig funksjons- og mestringsevne, selvstendighet og deltakelse sosialt og i samfunnet. Og det andre faglige fundamentet var da WHOs ICF, som sier at sykdom og lidelse, det handler jo om diagnostikk og behandling. Men jeg hadde nær sagt selvfølgelig også om hvilke konsekvenser denne sykdommen har for det menneske som er rammet. Denne ICF-modellen den systematiserer den komplekse interaksjonen det er mellom et menneskes kroppsfunksjoner og strukturer, de aktivitetene vi kan utføre, og hvordan det da påvirker hvordan vi deltar i selve livet. Og denne deltagelsen, altså hvordan man deltar i livet, det er også påvirket av... Du verden. Nei. Kommer ikke bakover ennå. Det er også påvirket av det miljøet dette mennesket lever i videste forstand. Menneskene de bor sammen med, boligen de er i, hvordan er det der de bor, ute og inne. Og personligheten til dette mennesket som har fått den sykdommen. Alt dette virker sammen og påvirker hvordan dette mennesket
får leve videre og delta i livet sitt. Sånn at dere som ikke kjenner så godt rehabilitering, det overordnede målet med rehabilitering, det er deltagelse, og med det mener vi da, hvordan kan man, når man er rammet av en sykdom eller skade, leve videre og delta best mulig, sånn som man selv ønsker i livet videre. Det er et eller annet her også. Og så bruker jeg... Kanskje jeg skal bruke den, ja. Tilbake til det da, som jeg har kalt et dedikert kommunalt rehabiliteringssenter. Og med det så mener jeg jo at det er øremerkede plasser til rehabilitering på dette senteret. Og at det tverrfaglige personalet og pasienten slash brukeren arbeider sammen med fullt fokus på rehabilitering i et ivaretagende, stimulerende og tilgjengelig miljø. Den faglige plattformen har jeg da kort beskrevet for dere. Og på den bygger vi da en systematisk rehabiliteringsprosess. Vi må systematisere her, fordi rehabilitering veldig fort flyter ut. Blant annet har vi sjekklister. Det er vi helt avhengig av. Og så skreddersyr vi den enkelte rehabiliteringsprosessen for det menneske det gjelder. Så kan man lure. Dette gjelder eldre. Er det behov for dedikerte arenaer? Er det behov for så stor grad av faglig systematikk for å få til dette med rehabilitering av eldre? Og vi har da undersøkt akkurat det i en større sammenlignende observasjonsstudie som har utgått fra Avdeling for allmennmedisin ved UiO. Og det vi da gjorde, vi sammenlignet den modellen som jeg nå i veldig korte strekk har beskrevet for dere, med rehabilitering i korttidsplasser på sykehjem, som er den mest brukte arenaen for rehabilitering av eldre i Norge når det gjelder døgnrehabilitering. På et sykehjem, i korttidsplasser på sykehjem, så er rehabiliteringsplassene som regel ikke øremerket. Sånn at personalet der på det ene rommet skal stimulere et aktivitet, og på det andre rommet så skal de gi god pleie og omsorg. Og det betyr også at den faglige systematikken utfordres, og det vi så i denne studien, og som jeg da har erfart som fastlege gjennom mange år, er at det faglige blir mer tilfeldig. Det vi da gjorde i denne studien var å sammenligne effekten av rehabilitering i disse to modellene. Og effekten målte vi ved en sånn ADL-skala, en endringen i denne ADL-skalaen, Activities of Daily Life. Og så kan dere jo kanskje spørre. Er det ikke innlysende at det vil bli bedre resultater ved å gjøre det systematisk og ha et dedikert senter, slik vi da hadde i dette kommunale rehabiliteringssenteret i Larvik? Men jeg tenker det er ikke gitt. Det er nok av studier som har vist at noe vi trodde var en selvfølge, faktisk viste seg å være motsatt. Og når man tenker på eldre, så er det også nærliggende å tenke at de kanskje drar nytte av helt andre ting enn sånn systematikk og struktur, og at alle må være i den samme situasjonen. Kanskje det er slik at eldre i større grad drar nytte av det å føle seg ivaretatt, ha det hyggelig. Ok, vi gjorde i hvert fall studien, og da skal vi se på resultatene. Først litt på de pasientkarakteristikkene som da får fram at dette var jo ikke en RCT, det var en sammenlignende observasjonsstudie. Men det dere ser her er at disse to gruppene, modell M1,
Det er modell 1, det er dette dedikerte rehabiliteringssenteret. Modell 2 er da rehabilitering i korttidsplasser på sykehjem. De ble ganske like, disse to gruppene, med hensyn på faktorer som vi tenker kan påvirke et rehabiliteringsutfall. Altså, det var samme fordeling når det gjelder kjønn. Gjennomsnittlig alder ca. 80 år. De bodde, de fleste, i egen bolig, likt i begge grupper. Lik fordeling mellom hvem som bodde sammen med noen eller alene. Ikke noe statistisk signifikant forskjell på fordelingen av diagnoser i de to gruppene. Og begge grupper hadde litt nedsatt kognitiv funksjon og psykisk funksjon. Og likt nedsatt. Pasientmaterialet er relativt stort. Inklusjonsprosenten var over 99. Og denne gruppen, jeg sier litt mye om dette, fordi at det vi kom til da, at vi kunne kanskje ha tiltro til dette materialet. Fordi at det som også viste seg, at gruppen har stor generaliserbarhet til den norske befolkningen for øvrig på samme alder. Det var flest kvinner. Kvinnene er eldre enn mennene. Når vi gikk inn og så på det, så var de gjennomsnittlig 2 år eldre enn mennene. Og kvinnene hadde oftest lårhalsbrudd, mennene hadde oftest hjerneslag. Og så gikk vi inn og så på hvordan var det med samboer- og aleneboerskap for disse kvinnene og mennene. Jo, 75% av kvinnene bodde alene, 33% av mennene. Og så var dette en real life-studie. Sånn at vi tenker at vi kan ha tiltro til resultatene. Effektene da, dette blir i veldig korte trekk, men hovedeffekten var at vi fikk en nesten doblet bedring i dagliglivets aktiviteter i intervensjonsgruppen, modell 1, i forhold til kontrollgruppen. Og det skjedde på nesten halve tiden, 3,1 uke versus 5,5 uke i kontrollgruppen. Fordi de fikk da en større bedring i en høyere bedring i dagliglivets aktiviteter, altså i funksjonen sin, så fikk de betydelig lavere behov for hjemmetjenester. Og så fikk vi et interessant bifunn, som man ofte får. Vi registrerte også hvordan pårørende hjalp sine kjære i forhold til hvordan hjemmetjenesten, altså hvor mange timer per uke som ble brukt. Altså pårørende hjalp like mye som hjemmetjenesten i denne intervensjonsmodellen. Mens i kontrollgruppen så var det statistisk signifikant lavere bruk. Altså de brukte færre timer på pasientene enn hjemmetjenesten. Halvannet år etter så var det slik at denne forskjellen mellom disse to gruppene i funksjon i dagliglivet, den vedvarte. Begge grupper hadde falt litt grann, likt nedover, men avstanden mellom dem var like stor. Så hadde da intervensjonsgruppen færre dager i korttidsplasser på sykehjem. Andelen som var bosatt på sykehjem eller hadde omsorgsleilighet, holdt seg stabil, mens den var doblet i kontrollgruppen. Og ca. 10% av pasientene i intervensjonsgruppen over 80 år, vi gikk da og så på de som var over 80 år, gruppen her var aldersspennet i gruppen var fra 65 og oppover, men her så vi bare på de som var over 80 år. Og da hadde 10% fast sykehjemsplass, mens over 15% i kontrollgruppen. Og til sammenligning, tallene fra Statistisk sentralbyrå i 2007, det var 14,3% for den norske befolkning. Så kan dere tenke det dere vil om det. Så er det jo slik at det handler om kostnader for helsetjenestene. Vi går mot en tid hvor vi vet at det vil være kostnadsdrivende fordi at vi får stadig flere eldre.
Og da var det nærliggende også å se på hvilken kostnad er det med en slik modell. Fordi at hvert døgn koster jo mer i en sånn dedikert rehabiliteringsenhet enn på en korttidsplass på sykehjem. Men fordi at rehabiliteringen varte kortere, så ble det 30 000 mindre per rehabiliteringsopphold. Og i året etterpå, fordi det var mindre behov for hjemmetjenester, så ble det 53 000 mindre til hjemmetjenester per pasient. Altså 83 000 totalt lavere kostnad til eldre som ble dedikert på denne måten i forhold til i korttidsplasser på sykehjem. Altså 40% lavere kostnad til rehabilitering og hjemmetjenestene. Og hvis vi da går inn og ser på for eksempel en kommune som Larvik, som hadde 40 000 innbyggere da, og hadde 16 øremerkede plasser til rehabilitering, og for å gjøre det regnestykket veldig kjapt, det betyr 250 sånne rehabiliteringsopphold per år. Hvis man da sparer 30 000 i rehabiliteringen og 53 000 på hjemmetjenesten året etter, så får man totalt sett på en sånn modell i en sånn kommune cirka bortimot 21 millioner spart. Og da har vi ikke regnet inn dette at det var det var lavere behov for korttidsdøgn og lavere behov for faste sykehjemsplasser. Det regnet vi ikke inn fordi at tallene der var litt mer sprik i tallene. Sånn at suksesskriteriene her da er denne dedikerte enheten. Og hvis jeg nå på en måte tar litt av meg forskerhatten, så dedikerte enheter kan godt være et hjem. Vi kan godt sette denne faglige systematikken inn i et hjem. Fordi at det er jo noen som trenger døgnbasert rehabilitering, men veldig mange kan vi rehabiliteres i et hjem. Så må det være en systematisk og tverrfaglig prosess, altså en samhandlende prosess. Så må det være god dialog, god koordinering. Og så er det det vi aldri kommer unna i rehabilitering. Vi må ha tilstrekkelig tid til å trene. Og så ser dere at alle piler her peker mot brukermedvirkningen. Altså, det er på en måte alfa og omega i rehabilitering, er at pasienten selv deltar, vil, og på en måte er den som til syvende og sist skal gjøre jobben. Takk for oppmerksomheten. Jeg skal si litt mer om psykologiske fenomen. Et psykologisk fenomen som jeg synes er veldig morsomt, det er noe som heter, eller som kalles, en feilslutning, en feil vi ofte gjør, er noe som kalles post-completion error. Det er gjerne sånn at vi ser på hendelser og handlinger som noe som har et klart startpunkt og et sluttpunkt. For eksempel betaling av matvarer i butikken, så er startpunktet kanskje sånn vi ser mentalt på hendelsesforløp, så ser vi kanskje på det å legge varer på samlebåndet som startpunktet, og så har vi betaling godkjent er sluttpunktet. Eller for eksempel når vi skal fylle bensin, så er det å starte fyllingen, og så er det full tank, og da er du ferdig. Men det er sånn at de mentale bildene vi har av disse hendelsesforløpene er beviselig mangelfulle. Og i begge disse tilfellene så er det en del ting som må gjøres etter dette sluttpunktet som vi har oppe i hodet vårt. Vi må for eksempel så må vi ta ut kortet av betalingsterminalen. Og så må vi lukke bensinlokket. Og problemet er at siden dette skjer etter det vi ser på som det naturlige målet for handlingen vår,
så har vi en tendens til å glemme det. Går veldig ofte i glemmeboken. Og det er jo grunnen til at sånn som før så glemte folk igjen kortene sine i hopetall i butikken. Nå varsles hele butikken om at du distré. Sant? Uler og piper fra den maskinen der. Og det er også så å si umulig nå å få kjøpt biler hvor ikke dette bensinlokket er fysisk festet til bilen. For før så glemte folk igjen det. Massevis av bensinlokk som lå igjen på bensinstasjonene, for folk kjørte av gårde uten å legge det på. Så en liten gummistikk reddet oss der. Og dette er forholdsvis uskyldige eksempler, men vi ser det gang på gang på gang, at vi har en sånn bilde av når noe skal ta slutt, og så tenker vi ikke på det, så mye på det som skal skje etterpå. Og sånn er det også med andre ting som er litt viktigere. For eksempel så har vi en tendens til å tenke at en vellykket strålebehandling eller en cellegift er et slags sluttpunkt for en kreftsykdom. At man er ferdig med sykdommen, og at man er tilbake der man startet etterpå. Men sånn er det selvfølgelig ikke, og i de senere årene så har både Kreftforeningen og offentlige helsemyndigheter hatt stort fokus på kreftrehabilitering. Det er i kommunene disse kreftoverleverne skal leve sine liv, og for å snakke om oppfølging av kreftoverlevere i primærhelsetjenesten, så har vi vært så heldige å få en fastlege og stipendiat fra Sørlandet sykehus og UiO. Ta vel imot Heidi Fidila. Der kom vi. Jeg var så heldig å få en fastlege, sa du, og det høres ut som fastlege, det får vi aldri, for de er så opptatt, og det er jo noe med det. Vi er ganske mye ute i media for tiden med hvor opptatt vi er, men her er jeg. Jeg har vært fastlege på Sørlandet i over 20 år, og så har jeg jobbet med samhandling i Sørlandet sykehus. Og i den forbindelse så ble jeg opptatt av dette med pasientforløp, og særlig dette med samhandling rundt kreftpasienter. Og så at det gikk ikke alltid så smidig og sømløst som det skulle gjøre, eller som intensjonen var. Og da bestemte jeg meg for å fordype meg litt i det, se på hvorfor gjør det ikke det, og hvordan kan vi gjøre dette greiere, og jeg er da blitt doktorgradsstipendiat på Universitetet i Oslo i den forbindelse. Det er litt diskrepans mellom titlen i programmet og det som står her, for der står det kreftpasienter, og det er vel egentlig ikke riktig. I dag bruker vi mest ordet kreftoverlevere, som du også brukte, som et uttrykk for de som har eller har hatt kreft, men jeg kommer til å bruke det litt om hverandre, men vil bare ha et lite ekstra fokus på at det er på en måte det riktige ordet på det. Noen tall om kreft skulle være kjent for de fleste av oss, men det er slik at cirka en tredjedel av oss vil utvikle kreft i løpet av livet. Og antall kreftoverlevere i Norge øker. Hovedsakelig fordi vi blir eldre, og blir vi eldre så har vi en større sjanse for å få kreft. Men det er også slik at diagnostikken er mye bedre, og det diagnostiseres dobbelt så mange krefttilfeller nå som for 50 år siden. Og vi har bedre behandling, og vi har en behandling som gjør at flere overlever. Og det er også slik at selv om ikke alle blir friske, så kan de fleste leve mange, mange år med sin kreftsykdom og med en bedre livskvalitet enn før. Så det blir mange som skal følges opp etter de er ferdig behandlet. Og da er spørsmålet hvem skal følge opp denne, skal vi si, horden, eller denne mengden av pasienter som har eller har hatt kreft. Og tradisjonelt sett så har det jo vært slik at det har vært sykehusets poliklinikker som har fulgt opp både de med lav risiko for tilbakefall og de med høy risiko for tilbakefall. Og det har gjerne gått i år etter år på poliklinikken. Og en kollega av meg som jobber på sykehuset sier at det er noe av det hyggeligste vi gjør, fordi vi er så friske, disse pasientene. Men flere tar da til ordet for at det er kanskje fastlegene som skal ta et større ansvar for mye av den oppfølgingen. I hvert fall for selekterte kreftpasienter som er relativt friske. Og det er jo en diskusjon, og det er allerede foreslått og vedtatt nasjonalt, sentralt. Det står i de nasjonale handlingsprogrammene til helsedirektoratet at fastlegen skal ta et ansvar for oppfølging av kreftpasienter. For eksempel for den hyppige
kreftformen prostatakreft, så står det at kontrollen bør være et samarbeid mellom spesialisthelsetjeneste og fastlege. Og det er viktig at det presiseres overfor fastlege hva som skal følges opp. Likedan en hyperkrefttype, tykktarmskreft, der står det også at kontrollene gjennomføres hos pasientens fastlege, men den første kontrollen skal foretas av kirurg. Og det underlige med det er at det er ganske mye rundt å snakke om dette, og dette er det en del fastleger som ikke vet at disse handlingsprogrammene finnes, og at dette faktisk står. Og kanskje enda underligere, det er en del sykehusspesialister som heller ikke er klar over at dette er nedfelt såpass konkret. Litt mer oppmerksomhet og kjent er jo disse pakkeforløpene som kom for ikke alt for lenge siden, et par år siden, som skulle sikre at pasienter der man mistenkte kreft skulle få en rask utredning og rask behandling for sin sykdom. Og der står det også at oppfølgingen kan skje i både primær- og spesialisthelsetjenesten. At ansvaret for forløpet skal tydeliggjøres slik at pasienten vet hvem man skal henvende seg til. Og fastlegen har en sentral rolle i oppfølgingen av pasienten. Så det er ingen tvil om at det på en måte går i den retning, men at det er helt implementert enn av det dit er vi ikke kommet. Og så kan du jo stille spørsmål da ved hvor riktig er det at fastlegen skal være den som nå begynner å ta ansvar for oppfølging av en kreftpasient, noe så alvorlig som kreft? Rasjonalet, hva skulle det være for at det var en god idé? Jo, fastlegen kjenner sin pasient. Den kjenner foreldrene, kanskje, og kanskje besteforeldre, og vet hva som rører seg i den familien. Den kjenner hvilke andre sykdommer vedkommende har. Den kjenner hvilken belastning den har psykosocialt, og vet hva som rører seg i vedkommende sitt liv. Og kan bruke de brillene på når den skal følge opp pasienten. Den kan også følge opp pasienten hele sykdomsforløpet, fra første symptom til den blir frisk, eller til den avslutter sin tid her på jorden. Vi fastleger mener jo at vi er et sånt lavterskeltilbud. Det er ikke alle helt enige i, men at vi er mer lavterskeltilbud enn spesialisthelsetjenesten, det er vi. Det er lettere å få tak i oss litt kjapt for en vurdering, eller for en prat, eller for et spørsmål, enn det å komme til spesialisten på sykehuset. At det har en samfunnsøkonomisk gevinst å gå til fastlege, det er veldig uomtvistelig. Det er billigere å gå til oss enn å skulle innom et sykehus. Og ikke minst, og kanskje som hovedargument, så er det jo det at det frigjør plass på poliklinikken for en ny pasient som skal inn og få utredning for sin mulige kreftsykdom. En del motforestillinger finnes det også, og hvorfor skulle det ikke være en god idé? Jo, kreftoppfølging, er det en spesialistoppgave? Det kan man jo kanskje hevde, fordi at en fastlege treffer kanskje, eller får kanskje 6 nye kreftdiagnoser for sine pasienter i året. Og gjennom et sånt doktorliv så er det ikke sikkert at de er innom alle krefttyper en gang. Så skulle det slumpe til at en av mine pasienter fikk en litt sjelden krefttype, så kunne det være at jeg manglet kompetanse for å håndtere det. Og det er ikke sikkert at den pasienten skulle gå til meg. Men fastlegene kan også lære, og fastlegen kan også tilegne seg erfaring i samarbeid med sykehusspesialister, så det skulle være mulig. Fastlegen har det for travelt. Ja, fastlegen har fått overført veldig mange oppgaver fra spesialisthelsetjenesten, ting som tidligere ble fulgt opp i sykehus. Det tar vi oss større og større grad av. Så det er mange oppgaver, og det er en travel hverdag, det er ikke å tvil om det. Og så er det også sånn at fordi om en pasient kommer tilbake ferdigbehandlet for sin kreftsykdom, så er det dessverre slik at den epikrisen som følger med fra lokalsykehus eller et av de mer sentrale sykehusene, det inneholder ikke alltid en veldig god oppskrift på hvordan denne pasienten skal følges videre. Og du kan si at det finnes da selvfølgelig retningslinjer på nett, men det er jo slik at hver pasient er unik med spesielle ting som bør ta hensyn til, og da er det ikke alltid slik at denne epikrisen forklarer hvor godt hvordan dette skal skje videre. Og er det noe forsvarlig at fastlegen tar dette ansvaret? Ja, da er det slik at både nasjonale og internasjonale studier viser at det skal være forsvarlig å gå til fastlege. Man har sammenlignet de som går til spesialisthelsetjenesten med de som går til fastlegen for helt sånn, kan si, vanlige krefttyper. Og da viser det seg at det i stor grad ikke er noe signifikant forskjell på tidspunkt for oppdagelse av tilbakefall, overlevelse eller livskvalitet om pasienten blir fulgt hos fastlege i forhold til på poliklinikken. Men hva syns da fastlegen om å få dette ansvaret? Vi publiserte i 2015 en artikkel på det.
hvor vi kartla fastleger rundt omkring i det ganske land. Deres holdning til å skulle ta et større ansvar for kreftpasienter. Og vi sendte rundt et elektronisk spørreskjema, og vi kartla deres erfaring. Hvor mye kunne de om dette allerede? Vi kartla deres holdning til det. Ønsket de egentlig også å følge opp kreftoverlevere? Og hva slags erfaring hadde de gjort seg med samhandlinger med spesialisthelsetjenesten rundt dette med kreftoverlevere? Og når det gjelder erfaring, og dere trenger ikke å lese alle tallene, vi så på forskjellige typer kreft, og det vi så var at de første 5 årene etter primærbehandling, så tok fastlegen et betydelig ansvar for oppfølging, men da helst i samarbeid med sykehus, i et slags samspill med sykehuset. Når 5 år var gått, så tok det et større og større eksklusivt ansvar for oppfølging av de vanlige krefttypene. Vi undersøkte for flere krefttyper enn det, og det samme trenden viste seg for de alle. Så en vil si en betydelig erfaring med oppfølging av kreftoverlevere. Samtidig så ble det spurt om kunne du tenke deg flere og følge flere i denne gruppen pasienter. Og da sa de fleste, nå vet jeg ikke om vi får peken, men de fleste sa at de var ikke veldig interessert i å følge flere enn det de hadde i dag. Men de hadde erfaring og de fulgte opp, men hverken de første 5 årene eller de neste 5 årene var de veldig interessert i å følge opp så mange flere. Så var det samhandling. Hvordan oppfattet fastlegene samhandlingen med sykehusspesialistene? Jo, den oppfattet de som god eller middels god. En ser jo fortsatt disse overskriftene i media at dårlig samhandling får så dårlig beskjed fra sykehuset hvordan dette fungerer. Men slettes ikke så galt. Og vi spurte også hva har det vært den største utfordringen da, i denne samhandling med spesialisthelsetjenesten? Jo, største utfordring er dette med uklare retningslinjer og uklare ansvarsforhold. Hvor finner jeg på en måte retningslinjene, og hvem skal gjøre hva? Og som fastlege så kjenner jeg jo til at det skjer at det dobbeltrekvireres blodprøver, fordi du er usikker på om sykehuset også gjør det. Det dobbeltrekvireres billedundersøkelser, røntgen og CT. Det både koster og det utsetter jo pasienten for mye belastning. Fordi man er i tvil om hvem som egentlig har ansvaret for hva. Så fant vi at de fleste fastlegene de er enige eller delvis enige i at fastleger de er flinkere enn sykehusspesialister til å gi psykosocial støtte. God selvtillit har vi på det. Og de fleste av oss de mener at det er kjempeviktig at vi som fastleger tar et tidlig ansvar for å ta over disse etterkontrollene etter kreftbehandling. Og vi har også ganske god selvtillit på at vi er gode på å følge opp kreftpasienter. Vi mener vi har den kunnskapen som skal til. Så med god selvtillit og med et syns på at dette er en kjempeviktig oppgave, så står det i noe kontrast til at å følge opp noe særlig flere enn det vi gjør i dag, det er vi litt interessert i. Og hva handler det om? Vi tror at det handler om dette. At dette er enda en oppgave som vi har som fastleger. Og vi hadde et sånt kommentarfelt, et sånt åpent kommentarfelt i denne undersøkelsen vår, og det var den gjenganger fra mange at jo da, dette er viktig, og vi gjør det så gjerne, men vi har så liten tid, og vi har så mange oppgaver. Altså, særlig mer enn jeg gjør i dag, det har jeg ikke kapasitet til. Så vi tror det er forklaringen på denne på en måte, slags motviljen mot det. Så konklusjonen på vår studie da, viste at fastlegene har betydelig erfaring med oppfølging av flere grupper kreftoverlevere, men at de er skeptiske til å ta et større ansvar, hovedsakelig på grunn av at det blir mye å gjøre. Det har dere lest som sagt om i media også, at vi er redde for å få lese på oss noe mer enn i dag. At samhandlingen med sykehusspesialistene oppfattes som ganske god, men at det fortsatt er store utfordringer på dette med uklare retningslinjer og uklare ansvarsforhold. Og minst like viktig da, hva ønsker pasientene selv? Ja. Det finnes studier som har vist på helseforskning generelt at pasienter de ønsker egentlig det opplegget de er vant til. Vi foretrekker det som er kjent, det synes vi fungerer veldig godt, og vi er utrygge på å endre noe på det. Og både meg og andre har gjort studier som viser at kreftpasienter, kreftoverlevere, de ønsker å bli fulgt opp på spesialisten sin. De opplever det som tryggere enn å gå hos fastlege. For det er de allerede vant med. Og det er få
kreftoverlevere som gir uttrykk for at de er klar over at det er like trygt å gå som fastlege. De er bare vant til å gå til spesialisten på sykehuset, og det er utrolig trygt. Og de tror også at det er bedre odds på den måten. I min studie, vår studie, så har vi også undersøkt for kreftoverlevere som er nybehandlet og ikke har begynt å nå kontrollopplegg enda. Og de er mer åpne for å gå hos en fastlege. Og det kan jeg komme tilbake og snakke om en annen gang. Men uansett så er det fra min praksis i hvert fall slik, og min hverdag som fastlege, at pasientene de ønsker et opplegg, et forutsigbart opplegg som gir trygghet. Uansett hvem som har hovedansvaret. Jeg har fått lov å sitere en pasient av meg som sa «Det er det samme for meg hvem som følger opp, bare noen gjør det». Og det var en dame som ble behandlet for kreft her inne i, ja, i denne byen, og skulle følges opp da, etterpå, delvis hos meg, og så også i sykehus, for det var en litt avansert form for kreft. Og det skjedde ingenting, månedene gikk, og jeg purret på både lokalsykehus og sykehus her inne. Og de begynte å krangle om hvem som hadde ansvaret for denne pasienten. Og noen måneder etter så døde pasienten min, og det hadde hun kanskje gjort uansett, om hun hadde blitt fulgt opp her eller der. Men denne pasienten døde altså etter mange måneders frustrasjon over at ingen tok ansvar. Hun visste ikke hva som var opplegget, hun visste ikke hvem hadde... Altså, er det en fastlege som ringer og purrer på og gjør det beste hun kan, men hvem har egentlig ansvar for meg? Og det var det på en måte slik hun forlot oss. Og jeg tenker at... Vår oppgave, uansett hvem som skal gjøre hva, så er det å fremstå som ett helsevesen, hvor pasienten har krav på og føler seg trygg på at helseaktørene vet hvem som skal gjøre hva. Hun skal være trygg på hvilken retning det går, når skal jeg hva. Hun vet hvem hun skal spørre når hun lurer på noe. Og også behandlerne, altså vi som fastleger og spesialister i sykehus, skal også føle oss trygge på hva opplegget er. Det tenker jeg er hovedoppgaven. At vi er de som skal gi denne tryggheten, og da må vi være en helhet, og ikke dette fragmenterte som det dessverre alt for ofte framstår som. Den samme pasienten sa også, det er så mange fine folk i dette helsevesenet, sa hun. Det er så mange fine, det er jo engler alle sammen. Men det mangler liksom en erkeengel, sa hun. Og jeg er grunnen enig i det. Så takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk. Det var ikke meningen å løfte opp fastlegeordningen i introduksjonen der, til diskusjon. Det får noen andre ta seg av. Takk. Titlen på det neste foredraget er hva er viktig for deg? Og det spørsmålet er ikke alltid så enkelt å besvare. Er det en ting som er sikkert, så er det det at vi mennesker er ganske, i en god del tilfeller, er ganske dårlige på å besvare akkurat det spørsmålet. Og vi er vesentlig mindre rasjonelle enn man kanskje skulle like å tro. Jeg håper at noen av de tidligere eksemplene også understreker det. Vi er veldig følelsesstyrte. Jeg var gjennom en budrunde i går, så jeg er veldig klar over hvor følelsesstyrt man kan være. Og vi vet ikke alltid helt hva vi vil. Og som et eksempel på det, så tenkte jeg å stille dere spørsmålet. Hvor glad, på en skala fra 1 til 10, ville du ha blitt hvis jeg hadde gitt deg 3000 kroner nå? Så dere kan tenke litt på det, uten forpliktelser. Så jeg har fått 3000 kroner av meg i hånda. Jeg antar at du ville ha blitt glad, kanskje ikke sånn super happy, men litt gladere enn det du er akkurat nå. Og du ville jo i alle fall ikke blitt sur. Du ville ikke blitt sur på meg for å få de 3000 kronene. Skal vi se en liten video her som... Dette her er to aper som er trent i å gjøre en liten oppgave, og så får de en belønning. En av belønningene som brukes, det er agurker. De er veldig glad i agurker. Se for dere at dette er 3000 kroner. Skal vi se hva som skjer. Gjør en oppgave, får agurken 3000 kroner og blir ganske glad for den. Spiser den og vil gjerne ha mer. Og så gjør naboen en liten oppgave og får en drue. Det er på en måte 100 000 kroner det.
år. Du, det som du likte veldig godt i stad. Ja, plutselig ikke agurken så veldig god lenger. For 100 000 kroner til. Det har fortsatt ikke blitt noe bedre. Så dette, så er det ikke så sikkert at du hadde blitt veldig glad for de 3000 kronene hvis alle andre hadde fått 100 000. Antageligvis kunne du også blitt rasende, rett og slett. Og dette er, men det er morsomt å se på, men det avslører jo noe. Det avslører jo det faktum at vi er ikke stabile i preferansene våre. Og når vi skal svare på sånne spørsmål som dette, hva er viktig for deg, så svarer vi på en måte ikke alltid rett, fordi det er så situasjonsbetinget. Det er naturligvis den neste innlederen veldig klar over, så når man skal besvare det spørsmålet, og da undertitteren på foredraget hans er også et individuelt tilpasset tilbakemeldingssystem for primærhelsetjenesten, så hvis man skal besvare det spørsmålet på en god måte, så må man gå systematisk til verks. Prosjektet hans, det gjennomføres i samarbeid med Mental Helse Ungdom og finansieres av Ekstrastiftelsen. Ta vel imot psykolog og stipendiat Thomas Christian Tollefsen. Sånn. Ja, det jeg skal snakke om er et individuelt tilpasset tilbakemeldingssystem som jeg har implementert i 11 kommuner i Norge. Og det er et verktøy som er basert på spørsmålet «Hva er viktig for deg?». Det har sin bakgrunn da i et ønske om å konkretisere og systematisere begrepet brukermedvirkning, og her på da et individuelt nivå. Og det vil da si mellom bruker og helsepersonell, eller den man snakker med i kommunen, for det er ikke alltid det er helsepersonell engang. Og brukermedvirkning er jo et veldig, veldig viktig tema, og det er også et tema som kan være litt vanskelig å operasjonalisere. Og det er en lovfestet rett. Alle brukere har rett til å medvirke. Og alle som jobber med brukere, alle tjenestene, har jo plikt til å involvere brukeren i egenbehandling. Men det kommer jo noen viktige spørsmål etterpå, altså hvordan jobber vi med brukermedvirkning? Hvordan er vi sikre på at vi har brukermedvirkning? Er det nok at jeg som psykolog syns at jeg har brukermedvirkning? Eller hvordan kan vi vite at det vi gjør er godt nok? Det er på en måte et viktig tema, tenker jeg. Og hva gjør vi med den informasjonen vi får fra brukerne også? Det er veldig fint å spørre om brukernes perspektiv, men det hjelper jo ikke å spørre om det hvis vi ikke nyttiggjør oss av denne informasjonen heller. Så vi kan se videre her. Min målgruppe i dette prosjektet er ungdommer mellom 12 og 23 år. Så de tjenestene vi har vært inne i, det er stort sett skolehelsetjenesten. Det er noen forebyggende psykisk helsetjenester. Skal jeg prøve igjen? Var det din eller min sånn type? Nei, jeg tror min var ikke på. Å nei. Men du kan kanskje prøve den her hvis det blir... Hvis du begynner igjen, så bytter jeg. Ja. Ja, altså, som sagt så er min gruppe ungdommer som oppsøker primærhelsetjenesten fordi de har psykososiale vansker av ymse art.
Så de som møter dem er i denne studien i all hovedsak helsesøstre, men det er en veldig bred gruppe, så det er også kommunpsykologer og sosionomer, pedagoger, veldig mange forskjellige faggrupper. Og det som er med barn og ungdom er jo at i likhet med eldre, så er det også en veldig sårbar gruppe, fordi de er jo prisgitt sine foreldre i mange tilfeller. Bare det å komme seg til BUP kan være en utfordring for barn. Men allikevel så har fortsatt barn og unge sterke rettigheter når det kommer til brukmedvirkning. Det er både nedfelt i Barnekonvensjonen og også Helsedirektoratet er enig med det. Til tross for dette så er det utbredt at man ofte ikke ser på barna og ungdommene som brukeren. Ofte når man gjør evalueringer av brukermedvirkning for barn og unge, så intervjuer man foreldre eller foresatte, for eksempel. Og de er også brukere av tjenesten, men det er ikke, de er ikke barnet. Det er ikke barnet selv. Og barnet selv er jo en viktig bruker når det er barnet som ønsker hjelp, eller ungdommen som ønsker hjelp. I tillegg så ser man jo også på forskning som når man undersøker problembeskrivelser, altså når ungdommer og deres foreldre får beskjed om å forklare hva er det du trenger hjelp til, så kan det ofte se veldig forskjellig ut. Mye dokumentasjon på at det er en stor diskrepans. Og det er ikke dermed sagt at foreldrenes perspektiv ikke er viktig, men man kan ikke bare spørre foreldrene når man skal jobbe med barn og unge i brukermedvirkning. I tillegg så er det noe som er litt spennende akkurat med ungdommer, er jo at de er i en slags mellomfase, ungdommer og unge voksne. At de går fra å være barn som ikke får bestemme noen ting selv, holdt jeg på å si, til å gradvis bli voksne og skulle ta mer og mer ansvar for sitt eget liv, for de valgene de tar, og for sin egen både fysisk og psykiske helse. De skal også gjøre seg klar til voksenlivet, ta viktige livsvalg i løpet av den perioden her. Og de skal bli litt bedre kjent med hvem de er, og hva de liker, og hva de står for. Så det å jobbe med brukermedvirkning for å finne ut av hva er ungdommenes behov innenfor trygge rammer, med trygge voksenpersoner, tror vi kan være spesielt gunstig for nettopp ungdom. Fordi dette er spørsmål man er nødt til å reflektere over som ungdom. Hva er det som er viktig i mitt liv, og hva vil jeg at det skal være viktig i mitt liv fremover? Og det er, som ble sagt, det er vanskelige spørsmål. Ja. Så da kommer vi til selve dette verktøyet eller instrumentet som vi holder på å evaluere. Det er et forslag til hvordan vi kan jobbe systematisk med brukermedvirkning for å løfte ungdommenes stemme fram i forholdet helsepersonell bruker. Vi har forkortet det til HEVD. Det er veldig vanlig å forkorte alt mulig, men jeg tenkte det er litt artig, for det kan også handle litt om selvhevdelse og det å hevde sin rett og tørre å stå opp for sine egne behov. Så hva er hevd? Det er noe som er så banalt som dette skjemaet her, egentlig. Det er et såkalt ideografisk spørreskjema. Altså det er en lang tradisjon med type målbaserte måleinstrumenter som dette her faller inn under. Det som er litt annerledes med dette her, er at det er basert på ett spørsmål. Det er hva er viktig for deg? Og det er også en sånn, det er ikke nytt det heller, men det å stille det spørsmålet for å finne temaer i livene til de brukerne man snakker med, og skrive de opp som viktige temaer eller mål for
ungdommene, ikke nødvendigvis et behandlingsmål. Og så bruke det og måle progresjonen til ungdommene og spørre dem hvordan synes du det går med ja, okay, det er viktig for meg og for eksempel er det noen som har sagt det er viktig for meg å akseptere min historie og kunne leve med det. Som et behandlingsmål så kan det være nokså uspesifikt. Men det er et tema som er viktig for den ungdommen. Så da blir det opp til helsepersonell å utforme et forløp som passer til dette målet. Så skal man da score dette i hver time, sånn at man sikrer at ungdommenes behov holdes, at man fortsetter å holde fokus på det gjennom hele forløpet. Det er ikke et mål i seg selv at man skal komme på oppnå en tier på skalaen. Og det er et veldig viktig punkt. Ja. Ja, og dette her, vi ser på dette her som en konkret og systematisk form for brukermedvirkning, nettopp fordi man tar utgangspunkt i brukerens egne behov, egne ønsker og mål for livet sitt, og følger det opp over tid. Et tilbakemeldingssystem kaller vi det også, fordi når ungdommene gir en score på hvordan de syns progresjonen i behandlingen er, så får behandler en tilbakemelding om hvordan altså de får også en tilbakemelding om progresjonen. Og tilbakemeldinger som står her, barn og unge forbedrer seg raskere når terapeuten mottar tilbakemelding fra brukerne. Og man får også en større effekt av tilbakemelding alene jo hyppigere det er. Og det er uavhengig av hvilke type terapiformer man bruker. Ja, bare se på tiden. Er jeg over? 2 minutter igjen. Ja. Vi har jo presentert dette for ungdommer fra Mental Helse og Ungdom i piloteringsfasen. Og de ga uttrykk for at de likte det. men vi er skeptisk, fordi man er skeptisk til måleinstrumenter, og det skjønner jeg veldig godt. Og spesielt punkt nummer 4 er et viktig fokus, at det ikke skal være prestasjonskrav, men at det skal være en måte å få satt ord på viktige, motiverende holdepunkter i livet sitt. Skal vi se kort om studien. Vi har lagt opp som en RCT. Vi har med 11 kommuner og 76 behandlere, kaller jeg det. Det er altså mennesker som jobber med ungdom og systematisk over tid. Alt fra ja, helsesøstre og psykologer, som jeg sa. Og vi skal ha 250 ungdommer. Nå er vi på 141, så vi begynner å nærme oss. Og vi skal da sammenligne den gruppa som bruker hevd med den gruppa som ikke bruker hevd, på mål på livskvalitet, psykisk helse, opplevelse av brukermedvirkning, og også kontrollplassering, eller locus of control. Skal vi se. Ja. Jeg lurer på om jeg må bare runde av der. Ja. Takk for meg. Jeg håper jeg kan fortelle mer om det litt senere, når jeg er i mål. Takk. Sånn. For den neste foreleseren han skal snakke om fremtidens helsevesen. For en stund siden så jobbet jeg ved sykehuset Østfold. Og da jeg jobbet der så ble det vedtatt å bygge nytt sykehus på Kalnes. Det skulle bli et av Norges største byggeprosjekt og ble nylig ferdig. Og da hadde det vært, som slike prosjekter ofte er, så hadde det vært under planlegging veldig, veldig lenge og gått gjennom flere planleggingsrunder. Så jeg fikk fortalt at det ble påbegynt allerede planlegging, allerede på begynnelsen av 90-tallet. Og allerede da, på begynnelsen av 90-tallet, så skjønte de at det kom til å skje veldig mye med journalsystemene.
Så det ble lett nøye etter høyteknologiske løsninger for håndteringen av de framtidige journalsystemene. Og etter nøye granskning av markedet og flere tilbud fra leverandørene, så landet de på det de antok var en fremtidsrettet løsning. Og den så, jeg vet ikke om dere kan se det, men den så cirka sånn ut, den løsningen. Det var, fikk jeg fortalt, da, et sånt skinnesystem hvor man skulle henge sånne i taket, sånn det var lett å finne fram. Da. Sånn ble det jo ikke, og det viser kanskje nok en gang at vi ikke alltid treffer helt med de vurderingene vi skal gjøre. Jeg regner med at sånne hengemapper ikke er en sentral del av foredraget til den neste innlederen. Han er førsteamanuensis ved BI og skal snakke da om framtidens helsevesen. Ta vel imot Thomas Hoholm. Takk skal du ha. Der var det lyd også. Så bra. Nei, innovasjon er når jeg, altså når man, jeg er jo innovasjonsforsker. En av de store fordelene akkurat nå er at innovasjon er veldig i tiden, men det er en ulempe også, fordi at innovasjoner er ikke alltid positive, og vi vet ikke helt hvor det lander. Så sånn det er noe av problemet, og det er noe som er fascinerende for oss som jobber med innovasjon, men det er definitivt utfordringer ved det. Dette er overskriften, så får vi se i hvilken grad vi klarer å lande inn dette. Er det en veldig sånn pipete den ryden her, er det greit? Går tilbake. Skal holde meg her. Hold deg på plass. Bra. Bare sånn helt kort, hva holder vi på med når vi driver med helse på BI? BI er jo en selveiende stiftelse og har jo et samfunnsoppdrag når det gjelder å levere kunnskap og utdanning i det norske samfunnet på det som har med organisering, ledelse, økonomi og sånne ting å gjøre. Og det har vi også begynt å bygge på helsesiden de siste årene. Det er mange før meg som har holdt på med dette, men det vi står i nå ser omtrent sånn ut. Så jeg vil jeg si liksom kort hva jeg mener når jeg sier innovasjon, for det er så mange meninger om det. Du kan se på det fra så mange vinklinger. Det første jeg alltid innleder med når jeg snakker om innovasjon, det er bråk. Det er umulig å tenke seg at du skal holde på med innovasjon og nyskaping uten at du får friksjon eller konflikt, konfrontasjon, sånne ting som det. Det har vi skrevet en god del om, og nå venter jeg i posten i denne uka eller neste uke en bok hvor vi oppsummerer en del forskning om de kontroversielle aspektene ved innovasjon i norske og europeiske helsetjenester, som oppsummerer mye av den forskningen vi har gjort på ulike prosjekter som jeg kommer tilbake til i dette foredraget også. Det er en grunnleggende usikkerhet i alt det vi holder på med når vi skal sette i gang nye ting. Det gjelder både for politikere og praktikere. Og det må vi bare lære oss å leve med. Vi må finne metodikker for å leve med det. Og så er det noe av det jeg er mest opptatt av, nemlig at vi må trene lederne våre på alle nivåer til å håndtere dette skikkelig. Du kan ikke planlegge deg i mål på en innovasjon. Det går ikke. Så det skal jeg si noe om dette. Litt om samhandlingsreformen. Ikke så mye om det, for eksperten har allerede talt, Asbjørn. Og vi lener oss i veldig stor grad på den typen arbeid som gjøres fra forskere som han, når vi ser på hvordan vi kan forstå organiseringen og ledelsen i disse prosessene. Så jeg pleier å si også når jeg snakker om hvorfor jeg liksom forelsket meg i helse, hvorfor har vi liksom bygd opp så mye på helse i vårt miljø? Jo, da er det sånn at det har på en måte alle problemer en forsker kan drømme om. Så det er som at du kan ha et langt og lykkelig forskerliv i helsesektoren. Men det er noe mer, ikke sant? Altså, vi ønsker å bidra til en bedre helsetjeneste for befolkningen, og som blir mer bærekraftig for samfunnet. Og da er spørsmålet, kan vi komme noen skritt videre hvis vi begynner å snakke, og ikke bare snakke, men gjøre det vi sier når vi snakker om pasientsentriske tjenester? Kan vi komme noen vei med å begynne å tenke ikke bare telling av aktiviteter, men begynne å vurdere hva oppnår vi egentlig? Den debatten som har vært opp nå internasjonalt rundt det vi kaller verdibasert helse. Og hva skal til for å få til denne bedre samhandlingen som både skal gi bedre kvalitet og lavere kostnader samtidig? Jeg tror det er mulig. Jeg tror at det er verdt å undersøke, men det er ikke helt enkelt.
Vi har ikke evaluert samhandlingsreformen, men vi har gjort noen forskerprosjekter som tangerer eller går inn i ting som foregår i samhandlingsreformen, hvor vi ser på samhandling eller endring av samhandling, forbedring av samhandling, som det å etablere nye praksiser. Og det å utvikle og implementere nye løsninger har da både med organisering og teknologi og helsetjenestene og profesjonskunnskapene å gjøre. Hva slags temaer ser vi i våre prosjekter? Vel, organisering, innovasjonsledelse og implementeringskunnskap er sånne ting som vi typisk er opptatt av. Og disse prosjektene, jeg skal gi dere smakebytter fra tre av disse settingene straks, men bare så dere får oversikten. Vi har gjort et prosjekt hvor det er et doktoratsprosjekt som er i innspurtsfase nå, skal skrives ferdig i løpet av det neste året, på innføringen av pleie- og omsorgsmeldinger mellom Ahus og alle kommunene rundt, hvor vi har prøvd å si om, eller se på sammen med de, om det går an å forbedre informasjonskvaliteten i pleie- og omsorgsmeldingene. Det kommer jeg tilbake til. Og så har vi i et prosjekt sammen med Institutt for informatikk og flere andre partnere sett på det som heter responsive infrastrukturer i helse, om disse infrastrukturene i helse egentlig er for rigide, om det er vanskelig å få innført nye løsninger i dem. Og et av doktorgradsprosjektene der har også sett på samhandling på samhandlingsarena Aker. Der disputerer Sonny Hungnes for sin doktorgrad 10. november med det prosjektet, hvor man har sett på blant annet samlokalisering av rehabilitering. Og så har vi mer spesialisthelsetjenesteting. Og så er vi nå med i dette Senter for Connected Care, som ligger ved Oslo Universitetssykehus, hvor vi og universitetet og, og flere sykehus, flere kommuner, flere bedrifter, er partnere de neste 6-7 årene. Så her er vi bundet opp til å holde på med dette i mange år til. Det er jeg veldig glad for. Så vil jeg også nevne, for dette har noe med saken å gjøre, og det har i hvert fall vært den kanskje aller viktigste læringsarena for meg som forsker, det er at vi nå har fått det store privilegiet å lede denne nasjonale lederutdanningen for primærhelsetjenesten, som helsedirektoratet har bestilt, hvor vi nå har 160 studenter, altså helseledere, kompetente, fremoverlente, dyktige helsearbeidere, men som godt kan trenes i å bli enda mer profesjonelle ledere. Og det får vi lov til å være med på, og det, der får vi fantastiske vinduer inn i norsk primærhelsetjeneste, som jeg har hatt stor glede av. Ok. Noen snapshots, tre snapshots inn i hva vi ser på når vi forsker på dette fra vår vinkel. Det ene er dette innføringen av pleie- og omsorgsmeldingsprosjektet, hvor vi ser på samhandling ved inn- og utskriving i sykehus. Og forutsetningene er jo klare, de har ikke vi hatt noe med å gjøre, og de har vi ikke egentlig sett så nøye på, nemlig at man har en nasjonal standard, man har rigget dette med å overlate implementeringsansvaret til regionale og lokale aktører, og vi har egentlig stilt oss dette spørsmålet om man i større grad har erkjent at arbeidsprosessene, praksisene må endres dersom et så enkelt lite instrument som en pleie- og omsorgsmelding som går kryptert mellom sykehus og kommuner skal gi gode resultater, hjelpe til med god samhandling. Noen av de tingene som vi spør oss etter det prosjektet, og noe av dette er vi i ferd med å skrive nå, noe har vi skrevet en del om, det er for eksempel når vi lager tydeligere grenser som en følge av samhandlingsreformen. Hva er kommunenes ansvar og retter og plikter, og hva er sykehusets rettigheter og plikter? Blir det bedre samhandling da, hvis alle vet hva som er ansvaret deres? Jeg er ikke helt sikker på det. Og når jeg tester denne hypotesen med helseledere i primærhelsetjenesten, så er det stort sett sånn at de nikker. Når vi begynner å hevde vår rett og liksom plikt til at det er vi som skal bestemme tjenestetilbud, sykehuset får ikke lov å blande seg inn, eller på motsatt hold, sykehusene sier vi vil gjerne påvirke, men vi får ikke lov, vi blir litt frustrert av det, så blir ikke samhandlingen automatisk bedre av den grunnen. Så selv om da informasjonsflyten er blitt mye bedre, og ingen vil tilbake igjen til løsningen til, som blir vist frem her, men så er det likevel sånn at disse rollene, når det blir så tydelige, krever at man øver seg litt på nytt i å samhandle. Det er ikke helt enkelt. Kanskje var det enklere før når man tok en telefon og snakket sammen.
En av de tingene som vi har jobbet mest med, og som en tung del av doktorgraden til Adeline Hvidsten, som skal skrive dette ferdig neste år, det betydningen av tjenestedesign for å få gode, gode tjenesteutviklingsprosesser. Og ikke bare at vi gjør sånn som man gjør alt for mye nå, nemlig at tjenestedesignerne kommer inn og hjelper oss med å være kreative, hjelper oss med å forstå pasient og brukere, og så overlater de resten til alt for ofte, så overlater de resten til tjenestene når det gjelder å skal ta det i bruk. Designprosesser, når nye prosedyrer, nye praksiser, nye teknologier skal tas i bruk, de bør man egentlig tenke på langt, langt, langt inn i anvendelsen. Så det i løpet av de første år eller to eller tre, hvor man faktisk begynner å bruke disse tingene, man så tilpasser de og prøver å få det til å henge sammen med resten av det man skal oppnå. Så betydningen av lokal kreativitet, at vi skaper handlingsrom lokalt for at folk får lov til å være med på og tilpasse praksis, sånn at det blir mye bedre samhandling og mye bedre anvendelse av verktøy, det noe av det vi har sett på. Det vi også har sett litt på om det lurt å knytte sammen et verktøy for bedre kommunikasjon, pleie- og omsorgsmelding, og et verktøy for dokumentering av økonomisk straff for overliggerdøgn. Er det bra for samhandlingen, at hvis vi ikke bruker dette verktøyet på riktig måte, så får vi en straff i andre enden når det gjelder å betale ekstra penger for å overligge det inn på sykehus? Og vi ville nok heller sett at man lagde insentiver som belønnet felles resultater. Kunne man begynne å tenke felles resultater mellom sykehus og kommune, så hadde det kanskje vært bedre å tenke at ok, men hvordan skal vi gjøre dette sånn at det blir best for pasienten, ikke hvordan kan vi få denne sparkende pasienten ut så fort som mulig? Det var det ene prosjektet. Det andre prosjektet skal jeg si litt mindre om, men jeg bare nevner at det der. Samhandling ved samlokalisering. Når man har laget samhandlingsarena Aker, så det et slags sånn giganteksperiment på noe av det som også foregår veldig mange steder rundt omkring i kommunen Norge. Når man lager helsehus og andre løsninger hvor man samlokaliserer ulike typer tilbud. Og når man da for eksempel tenker rehabiliteringssamlokaliseringen på Aker, som noe av det som tydeligst til stede der, i både spesialist- og primærhelsetjenesten, så det ikke sånn at bare at man fikk de i samme hus, i hver sin etasje, så begynte samhandlingen å gå perfekt. Man fikk en spesialisert rehabiliteringsenhet i kommunen, som var i etasjen under lover, husker ikke, spesialisthelsetjenesten, men man mangler felles infrastruktur, man mangler organisering, man mangler tillatelse til å dele ressurser, og så videre. Og så det sånn da på kommunesiden at når du får en spesialisert rehabiliteringstjeneste der, så var det ikke noe ledig plass. Det var ikke sånn at det ble fylt opp med pasienter med en gang. De var jo, sånn som det ble presentert tidligere i dag, de var jo på rehabiliteringsplasser på sykehjem, og man bygger også ut veldig fornuftig hjemmebasert rehabilitering. Så de hadde lavt behandlingsbelegg, og vi har sett på hvordan man har prøvd å gjøre om på for eksempel budsjetteringsprosedyren på denne plassen her, 5 ganger i Oslo kommune, og ikke klart å løse beleggsproblemet av den grunnen. Så man må slå seg inn eller bevise at man har en verdi. Samhandlingen der, og det har vi sett en del på, og der ser vi mye på det som handler om meningsdannelse. Altså hvordan gir man mening når man ikke føler man får nok topplederstøtte, når man ikke føler at systemet henger sammen, hvordan lager man en ny tjeneste da? Så det en organisasjonsteoretisk problemstilling som Tonje skal presentere 10. november på BI. Tredje, her skal jeg bare fortelle om hva vi starter nå. Hvor vi på vei når vi med i dette Senter for fremtidig helse, eller Senter for Connected Care, hvor vi studerer i denne arbeidsfakken som jeg leder, det som vi har kalt fra sykdom til mestring. Altså hvordan kan vi reorganisere tjenestene, på en sånn måte at det tjener pasienten, at det organiseres rundt pasienten, og digitalisering og nye verktøy selvfølgelig en del av dette. Hva studerer vi da, hvis vi ønsker å se om og hvordan dette kan styrke pasientrollen og gi mer mestringsorientering? Det ene vi ser på,
Dette i full gang med datainnsamling på nå. Det en stipendiat som ser på hvordan representeres pasienten egentlig. Hvem pasienten? Når vi snakker om pasientens helsetjeneste. Hvis vi ser på Velhjem-prosjektet som handler om samhandling mellom Oslo Universitetssykehus og Oslo kommune på multisyke kroniske eldre pasienter. Eller hvis vi ser på etableringen av disse responssentrene som kommer overalt. Eller hvis vi ser på Stanghjelpa sin etablering av en det vi kan kalle en radikalt brukerorientert psykisk helsetjeneste. Og Bettina som skriver om dette, hun går opp dette og ser, ja, men når vi snakker om pasientrepresentasjon, er pasienten et tall? Er pasienten en tekst? Er pasienten en brukerorganisasjon? Er pasienten selv med og beslutter? Er pasienten selv med og former tjenesten, ikke bare tar beslutninger? Det stort sett uavklart og veldig ulikt når vi snakker om pasientinvolvering, brukerinvolvering. Og hvordan kan vi gi mer stemme og mer helhetlig stemme til pasienter, brukere, borgere? Det noe av det vi ønsker å utforske her sånn, ved å kontrastere tre veldig ulike situasjoner, men som veldig, på hver sin måte veldig typisk for utviklingstrekk i sektoren. Resultatene har vi ikke ennå. Det vi ser at i litteraturen så det sånn at helsetjenesteforskningen veldig opptatt av beslutningen. Pasienten må involveres i beslutningen. I innovasjonsforskningen så vi veldig opptatt av hvordan kan vi involvere brukerne i å forme tjenesten, sånn at vi faktisk finner ut av om det virker, om det gir verdi for pasienten i det hele tatt. Og vi prøver å kontrastere disse tingene og gå opp litt, hva kan vi lære av de ulike litteraturene. Et beslektet prosjekt det vi kan kalle betingelser for samarbeid i helsetjenesten, eller helse og omsorg. Her har vi fått en utfordring på å følge Oslo kommunes ganske store initiativ, som heter Barnehjernevernet. Og det et utfordrende prosjekt å følge. Her det altså sånn at vi lurer på hvordan kan vi følge eller hvordan kan vi få til å oppdage og gripe inn både forebyggingsmessig og tidlig intervensjonsmessig for barn som vokser opp i settinger hvor det fare for overgrep og vold og andre sårbare situasjoner. Det jammen ikke enkelt. Hvordan kan vi utvikle et samarbeidsorientert tjeneste når betingelsene for tillit og samarbeid vanskelig? Og det da vanskelig i forhold til brukerne, i særdeleshet, men det også vanskelig mellom tjenestene. Det vanskelig å få til det gode samspillet mellom barnehage, skole og barnevern. Det vanskelig å se hvilken rolle politi skal ha oppi dette her. Og likevel så det som oppdraget, NAV også, oppdraget til alle bydelene i Oslo kommune nå. Dette må de prøve å finne ut av, og de begynner å øve seg på å gjøre dette bedre. Og så må de eksperimentere på hver sin måte, så har vi en inngang nå til å følge dette mens det skjer, og se hva det vi kan gjøre for å få til bedre samarbeid i denne forferdelig vanskelige settingen. Og vi sender forskergruppa vår nå ned til Frankrike for å se på hvordan de har gjort det der. Der sier de at de har fått til en del, og det vi veldig spent på å se hva For det noen gode forskere som har sett på det. Andre ting vi opptatt av. Vi opptatt av å dra opp litt mer forskning på overordnet ledelse, strategisk innovasjonsledelse. Hvis vi nå øver opp mellomledere på å drive med innovasjonsarbeid, enten de får prosjektmidler, eller de får utdanning på det, eller de får låne en tjenestedesigner, hvordan kan vi sikre at rådmenn og virksomhetsledere og you name it skjønner hva dette skjønner hvordan de skal tilrettelegge for innovasjon, bygge innovasjonskultur og så videre. Dette ting vi har lyst til å bygge videre opp fremover. Og så har vi denne, jeg har lyst til å nevne det, fordi at det henger så nøye sammen med hvordan vi forstår dette systemet. Det vi ser når vi begynner å jobbe med ledelse og innovasjon med disse lederne, og våre forelesere, vi har fått lov til å hente inn noen av våre aller beste forelesere til å levere i dette programmet, de sier de har aldri møtt så motiverte studenter noen gang. Det fantastisk morsomt å jobbe med primærhelseledere som virkelig ønsker å bidra til at deres egen tjeneste og de kommunale helsetjenestene blir bedre. Veldig mange av de opptatt av samhandling. Veldig mange av de blir fantastisk begeistret når de skjønner at ledelse kan utøves på en sånn måte at de får større handlingsrom.
Og det vi ser at ved å sette pasienten i, eller borgeren, i sentrum for det vi snakker om, så blir det en drivkraft for endring. Da blir det ikke bare politisk retorikk, men da blir det veldig konkret, veldig praktisk. Hvordan skal vi gjøre ting annerledes? Så er spørsmålet om dette framtidsbildet da. To siste slides, tror jeg. Hva trenger helse- og omsorgssektoren å lære, sett fra mitt perspektiv, som en som forsker på innovasjonsledelse, omstilling, endring, strategi? Det ene er at vi må bli flinkere å få til samspill mellom organisering, kompetanse og digitalisering. Digitale verktøy og alle andre verktøy krever annen kompetanse. Det krever annen organisering. Det har vi sett for lite på. Derfor så måler vi, vi gjør masse bra forskning på helsetjenestene. Vi har ganske mye bra helseøkonomisk forskning. Vi er ganske flinke til å koble dette til politikk og ta dette med politikerne. Vi har i Norge alt for lite, og det gjelder ikke bare liksom, vårt oppdrag på BI, det er egentlig min utfordring til flere forskningsmiljøer i Norge. Vi har alt for lite forskning på hvordan dette skal tas i bruk, altså god ledelse. Vi har vært bedre på styring enn vi har vært på ledelse også. Kan vi få noe konstruktivt ut av disse debattene som går rundt pasientorientering, verdibasering, samhandling? Kan vi begynne å stimulere til felles resultater på tvers av virksomheter? Hvor langt kan vi komme med å erstatte New Public Management med tillitsbasert ledelse av kommune 3.0 og New Public Governance, alle disse nye diskursene? Blir det bare liggende oppe hverandre og skape nye problemer, eller kan vi løse noe her da? Og kan vi bli flinkere til å omfordele investeringer og gevinster? Vi er ikke noe flinke i norsk helsetjeneste til å tenke investering for fremtiden. Vi er flinke til å håndtere budsjettet for år for år for år, og så teller vi aktiviteter, og så får vi det til å gå opp, i stedet for å tenke at det vi gjør i dag, det skal gi gevinst i morgen, og kanskje ikke engang for meg, men for nabotjenesten. Altså vi begynner å tenke samspillet, og da må vi også begynne å omfordele disse tingene, uten at vi må involvere politikerne hver eneste lille beslutning. Så her har vi noen hodepinner, synes jeg, som er viktige. Og så er det kanskje sånn at radikale helseinnovasjoner ikke skapes i norsk helsesektor. Kanskje må vi faktisk begynne å kjøpe inn innovasjoner mer profesjonelt. Og kanskje må vi også begynne å lære av hva man gjør andre steder, hvor behovet oppleves mer prekært for å finne nye modeller for organisering. Så derfor så har jeg liksom prøvd å oppsummere hva jeg tenker er fra mitt perspektiv igjen. Da. Det er noen andre perspektiver som også er interessante som har vært representert her i dag. Fremtidens helsetjeneste. Vi er nødt til å forstå bedre og begynne å anvende prinsipper for ulike tjenesters verdiskaping. Vi kan ikke snakke om verdikjeder eller pasientforløp eller sånne ting hele tiden. Vi må også begynne å snakke om nettverk, og vi begynner å snakke om kompleks problemløsning. Og disse tre ulike logikkene, de må vi få til å samspille bedre. Alt det som er vanskelig å løse og komplisert å løse i helsetjenesten, kan vi nok aldri få inn i veldig gode pasientforløp. Alt det som krever pasientenes og brukernes og andres ressurser mobilisert, kan vi nok ikke styre hierarkisk. Vi må bruke nettverk. Hvordan skal vi tenke mye mer profesjonelt om organisasjonsdesign? Det er ting jeg tror vi må se mye mer på fremover. Hvordan kan vi få implementeringen til å spille mye bedre? Ved å tenke praksis, endring av praksis, det har jeg vært innom i pleie- og omsorgsmeldingsprosjektet. Vi må utvikle kapasitet på alle nivåer for ledelse, endring og innovasjon. Og vi er nødt til å forstå at dette er en sånn ting som en del helsearbeidere, da blir de liksom blanke i blikket når jeg sier dette, hvordan skal vi skalere løsningene? Hvem er det som tar ansvaret for at det som funker et sted blir praksis et annet sted? Når vi sier at samhandlingsløsninger handler om at vi må snakke sammen mer, hvor er den tida til alle de som skal snakke sammen så mye mer? Kan vi bruke digitale verktøy til å hjelpe litt til? Så skalering og spredning av tjenester og løsninger og teknologier er et ubesvart problem og utfordring til norsk helsetjeneste. Takk for meg. Nå
Nå ligger vi litt foran skjema, så jeg vet ikke om du tar imot spørsmål. Det noen som har spørsmål til Thomas? Du nevnte disse de tiltakene, mulige tiltak fremover og fokusområder. Ja. Det noen du opplever som mer kontroversielle enn andre? Jeg tror at med en gang vi begynner å blande tjenester og innhold i dem og kvaliteten med økonomiske spørsmål, så har vi kontroversene gående med en eneste gang. Det må vi begynne å gjøre. Vi kan ikke bare overlate det til de gode helseøkonomene og politikerne. Vi må begynne å se hvordan dette skal samspille i praksis og skape bedre felles resultater. Dette er jo en av de tingene, hvis jeg skal dra opp kontroversen litt, dette er en av de tingene som næringslivet, beklager ordet, får til. Hvis en bedrift investerer i noe som skaper verdi for en annen virksomhet, da er det det som er felles verdiskapende, og da gjør man et økonomisk oppgjør som man kaller en handel mellom de. Hvis et sykehus gjør noe nytt som kommunene sparer penger på, eller motsatt, så må vi løfte det opp på høyt politisk nivå før vi får gjort om på det. Det er et problem. Hvis vi skal tenke felles verdiskaping. Ingen andre spørsmål? Har vi en gave til deg også? Det er kost, men ikke helsekost. Da har vi kommet til veis ende. Jeg har, før vi runder av, så har jeg et par ting jeg skal huske på. Her er det en lader som sto i en stikkontakt der oppe. Ja, det var en jeg kjenner sin. Og så har jeg fått så hver eneste overgang så skulle jeg egentlig huske å nevne nødutgangene. Hvis det begynner å brenne i løpet av de neste to minuttene, så er de bak der, og så er det en der. Så er det sånn at nå etterpå så venter det en lunsj der ute. Og da håper jeg dere har noen spørsmål til foredragsholderen også, eller også i Ekstrastiftelsen. Det har seg jo sånn at i dag så blir det klart, som det har vært nevnt tidligere, så blir det klart hvem som får forskningsmidler fra Ekstrastiftelsen. Det skjer klokka ett i dag, så det får ikke vite det helt enda. Men fagsjef for forskning, Eli Drivdal, er her og kan svare på noen spørsmål i forbindelse med den forskningsordningen vi har, hvis dere måtte ha de. Hun røper nok ikke hvilke prosjekter som har fått midler. Det må dere finne ut av selv klokka ett. Men om dere har andre spørsmål, så er hun her og har muligheten til å svare på det. Jeg vil bare takke innlenderne også. Vi har fått høre om evalueringen av samhandlingsreformen. Vi har fått høre om forskjellige prosjekt som setter samhandling og brukermedvirkning i fokus. Og vi har fått høre om hvordan framtidens helsevesen kan organiseres. To av prosjektene i dag har omhandlet aldring og helse. Og bare for å informere om det, så har vi et seminar som heter Lev vel, som er en årlig konferanse vi har den 20. mars, som skal handle om nettopp aldring og helse. Jeg håper at alle sammen har blitt litt klokere i dag, og at vi møtes også neste gang vi har forskningsseminar. Takk for oss.